Jeg skummet litt gjennom Twitteren din her I sted, og der var det jo to ting. Vi kan jo ta det liksom hotteste som nummer to, men det var jo en ting at nå har vi vært ferdig med sjakk-VM og hurtigsjakk og hele perioden, så nesten sånne årlige greier. Så var det en veldig fin ting du skrev på Twitter, altså at en av de tingene som har rørt deg mest, hvor lenge har du holdt på egentlig? Er det 10 år? Det nærmer seg faktisk det nå, for det begynte jo i november 13, så nærmer seg faktisk 10 år, ja. Det går faen. Ja, det utrolig. Jeg sa det til sportsjefen også, liksom, at en ting jo det med at så mange 100 000 benker seg, er jo helt utrolig, men at det nå tenåringer som faktisk tror at sjakk på TV en normal greie, da tenker jeg sånn, det faktisk fortsatt litt mindblowing for meg. Ja, det helt fint, men altså, de seertallene nå også sånn, var det ikke sånn 1 million mennesker innom nå i hurtigsjakk, eller var det VM? Ja, jeg tror nå i romhjula var det 1 million innom, og vel nesten 500 000 på topp, og vi har jo hatt 1 million på topp i det som vel var den liksom aller største sendingen, som var vel omkampen i New York mellom Magnus og Kariakin, som selvfølgelig har med sendetid og sånne greier også å gjøre, når det for det var jo primetime, og det hadde vært et drama hvor Magnus kom tilbake etter å ha ligget under, og så ble det omspill og alt dette her, som er absolutt Det er helt fantastisk, hele det eventyret som har vært med sjakken der. Ja, det har det. Og det er all honnør til det som har laget det og stått bak. Det er jo en svær gjeng også, men det er jo... Det var jeg tenkte på... hva er det jeg skulle si nå da? Jo, det turneringsprogrammet har vært snakk om flere ganger. Sånn der, jeg har også irritert meg for sånn, kan du ikke bare gjøre sånn som i fotball-VM, at det knockout stages og liksom, litt mer, at det må det være to personer som spiller mot hverandre i tida. Og så kommer vi til dette VM-et da, og så spiller de mot hverandre i ekstra antall dager og partier, og så er det jo, den dramaturgien er jo helt fantastisk når du først sitter der, og da angrer jeg bare med alt på jeg har sagt tidligere. Bare behold dette her, ikke sant? Du kan ikke ødelegge dette her, og det har jo vært så mange utrolige VM-opplevelser med Carlsen og diverse motstandere da. Nei, det er akkurat det at på den ene siden er det gammeldags, og man kan oppleve som litt utdatert hele det opplegget, og på den andre siden så er det litt den historien som ligger i det, at det har vært disse tvekene kampene helt fra starten av i 1886, og det er det som også gjør at man har så få mestere. Ikke sant? At Magnus bare er nummer 16 i denne rekka som strekker seg snart 140 år tilbake. Og hvis vi hadde hatt knockout-opplegg og sånn, så hadde vi fått morsomme mesterskap da også, men da klart vi hadde hatt veldig mange nye mestre hele tiden, som vi så da dette ble forsøkt på 90-tallet. Ja, det har gjort det altså. Hadde jo det, og det var jo etter at Kasparov brøt ut, så prøvde man da på, og da hadde FIDE-presidenten Kirsan Ilyumshinov nettopp den ideen at han ville ta det amerikanske markedet, som alltid har vært en sånn drøm for sjakken, og også klare virkelig å komme inn i USA. Og da skulle man bruke disse knockout-turneringene, men da fikk vi jo helt på en måte ukjente vinnere, Kasimjanov og Kalifman og gode stormestere, men spillere som da ingen følte var best i verden, og det gjorde mye med hvilken verdi VM hadde i det hele tatt. Jeg blir jo litt konservativ når jeg ser hvor godt det fungerer hver gang vi kommer til VM, og sånn, dette her jo formatet vi må holde på, ikke sant? Det der må ikke å tukle med ting som ikke har fungert, og det ødelegger også historien, og man resetter jo alt det som har skjedd før. Det er det som er så trist å se fotballen, hvordan de bare hele tiden koker opp nye konsepter og annullerer ut på en måte historien før, at det blir så historieløst, da mister de mye av sjarmen, og spesielt fotball kommer jeg på, liksom, hvor det liksom hele tiden skal komme opp nye konsepter. Da. Jeg tror den tiden av det med sjakken og historien og betydningen, det tror jeg er ekstremt viktig for at det har blitt en sånn suksess også, at det er liksom, vi har absolutt spenningen og drama og klokka og pila det, men vi har også den historien med de gamle sjakkmesterne, og folk har det, et forhold til det med bestefar som spilte postsjakk, eller alt mulig rart det kan være, ikke sant? Og Fische mot Spassky i 72, og Capablanca er et navn som mange har hørt fra 20-tallet og sånt. Så jeg tror også den historien som ligger i det, den er veldig, veldig viktig for sjakkens mystikk og appell. Ja, det tror jeg også. Og det sier også noe om, skal vi si, seertall til NRK, det sier jo noe om at man har løst den sjakknøtta litt også med pilalpakka, men det sier også at 1 million nordmenn kan samles rundt TV-en og se på sjakk. Så sier det også noe om, skal vi si, kraften i NRK TV fortsatt, som jeg
tenke gang på gang at andre norske idrett som har vært store på skjermen I Norge I mange, mange år, bare smuldrer og pulveriseres ut til andre kanaler, at ikke forbundene ser verdien av å holde seg på NRK1, men så, på en måte å holde folkesporten så svær den da. Altså, Tippeliga det første eksempel, eller Elitserien da, som på en måte smuldrer opp, og TV2 hadde jo forvaltet det greit, men det var også noe du bodde på NRK, så var det også mye større blant befolkningen, det blir pulverisert, langrenn I ferd med å bli det, alle skisportene, du må liksom skanne gjennom kanalen for å finne liksom, igjen idretten, og det bare sånn, jeg ser, altså, jeg tror og håper at det ikke kommer til å se med sjakk, men man vet jo aldri liksom, noe penger rår og så videre, men at, ikke, liksom, at ikke man ikke ser verdien av den der, når man har den helt unike kanalen NRK, med den unike posisjonen og den skuddkraften, at ikke man kanaliserer mer til det. Jeg skjønner ikke at ikke andre idretter tenker det. Nei, jeg helt enig I deg, og det man så jo på skøyter også, som var på NRK, som en liten idrett, som da gikk til en annen kanal, og hadde vel noen tusen da, som så på, I stedet for å være en del av det maskineriet med sportslørdag og sportssøndag og sånn, så... Så det klart at det veldig risikabelt, så jo en del av bildet at det også internasjonale rettighetssalg, så ikke nødvendigvis norske forbundet kan bestemme hvor det verdenscup og sånt ender opp, og her det sikkert masse forskjellige elementer, og det klart noen kan være fristet til en kortsiktig høy innbetaling også, men jeg helt enig, man må se det lange her, og det å ha et stort publikum som følger med på sporten, det selvfølgelig utrolig verdifullt. Men 9 år med sjakk på TV, med den eksponeringen, og at vi har vært utrolig nok verdens beste sjakkspiller, har det hatt, kan ikke tro at det ikke har hatt noen påvirkning på unge sjakkspillere og liksom rekruttering I Norge? Har det vært en sånn kjempeboost med tenåringer som dukker opp nå som virker lovende, eller? Ja, det det jo. Det jo veldig mange flere talenter nå. Vi har jo hatt en eksplosjon I antall stormester også, og vi har jo junior-verdensmesteren Ari Antari for noen år tilbake, og det også jo en fantastisk prestasjon som isolert sett vel rangerer som nummer 2 etter alt det Magnus har gjort, hvis vi ser på en turneringsprestasjon. Så vi har masse flinke spillere og mange flere selvfølgelig også. Og så viser det seg at det å få en som liksom blir I verdenseliten, det ikke så lett. Og Ari Antari jo rett under der og kjempetalent og stått på og har alt på en måte. Og selv for han ikke lett liksom å bli nummer 50 I verden, eller 20 for den saks skyld. Så det egentlig ikke noen som har oppskriften på det. Så tyskerne venter alltid, og mange andre land venter alltid på å få sin stjerne, og tyskerne har ventet I 100 år nå, tror jeg, på å få liksom, sin Magnus, da, eller nesten hvertfall. Men det tror jeg bare man må ha store tall på en eller annen måte, og så håpe da at til slutt så kommer det et eller annet helt spesielt unikum da, som kan ta sjakktronen. For det så fascinerende, vi ser alle, spesielt hurtigsjakk, for du ser veldig mange motstandere, så får vi korte introduksjoner. Her det en juniorverdensmester her, juniorverdensmester her, nasjonalmester her, stortalent, det var 14-15, og her var best, jeg har vært spådd til å bli best I verden, jeg var 16-17, ja. Og så bare sånn, jeg har aldri hørt om det. Altså, hva skjedde fra den 17 til 22, i det de går fra å være gutter til å bli menn? Da? Hvorfor det så vanskelig å ta det der steget opp I eliten? Ja, Det veldig godt spørsmål. Jeg tror hvis du hadde svaret på det, Wolfgang, så ville mange sjakktrenere betale deg dyrdommer og sjakkspillere. Men det liksom sier at de fleste stopper opp på et eller annet tidspunkt, og noen gjør det når de 15, og noen gjør det når de 18 kanskje, men så å si alle stopper opp. Og en av mine teorier jo at det handler litt om at man kan bli lært opp til å komme på et høyt nivå. Man kan studere inn kjente metoder og kjente overfor åpninger og alt dette her, men for å ta det siste skrittet så må du faktisk klare å finne på nye ting selv også. Og hvis du aldri har fått på en måte det inn med morsmelka, at du tør å prøve dine egne ting, og at du tør å stå opp mot det tidligere autoriteter har sagt det riktig og lurt, så klarer du ikke å ta det siste skrittet til å bli blant de aller beste I verden. For det sånn I de store sjakknasjonene, sånn som jeg ser for meg at det det begynner allerede, kanskje, om ikke på barnehage, I hvert fall med sånn det de kaller skole, altså de har, noen har det på skoleplan også, at det veldig sånn, om ikke indoktrinering, men altså systematisk opplæring I hvordan de tidlige stormesterne sikkert har blitt lært opp med
øvelser, også veldig faste systemer da, og så blir egentlig, skal vi si at de utdanner ganske like mennesker, like produkter som tenker likt og på en måte drillet på det samme tingen, og at den tingen du etterlyser, den der lille friheten, tanken til liksom gjøre noe sprøtt, den drepes ganske tidlig i karrieren. Ja, jeg tror også det, og jeg tror det kan være sånn i Norge også i forskjellige, kanskje i sjakken, men også i andre idretter, at på en måte du har et veldig profesjonelt opplegg, hvor du liksom vet hva som er skrittene for å komme deg oppover, og du studerer slutspill, du studerer åpninger, du studerer det ene og det andre, og så blir du stormester gjennom denne velkjente metoden. Mm. Men det er klart at det som Magnus har gjort er jo veldig forskjellig, og han har jo alltid, og familien hans, lagt vekt på, liksom, vi gjør dette fordi det er moro. Mm. Og jeg slår opp og leser i en sjakkbok fordi jeg synes det er moro, og hvis det er noe jeg synes er veldig kjedelig å holde på med, så gjør jeg ikke det. Mm. Ikke sant? Og det er det vi kanskje kan kalle den norske sjakkskolen, da, som vi kan håpe at flere på en måte kaster seg ut i det med at dette er moro, og det er en lek med brikker, og det er noe man kan kose seg med, og hvis man klarer det og lære seg ting på den måten, så tror jeg det kan være veldig, veldig effektivt. Mm. Jeg har tenkt masse på det her, sånn, det her med både at det er lystbetont, og hvor mye tid unge mennesker bruker på det. For meg virker det som det er den liksom, skal vi si, hellige gralen, eller den tingen som ja, det gjør at de kanskje de aller, aller beste skiller seg, men som ikke er sånn type maskiner, men som er disse unikumene. Altså Magnus Carlsen har fått ta han som eksempel. Altså det er som, vi kan jo bringe inn også begrepet talent inn i her, som er så interessant, for det som finnes, det hadde vi diskusjon om forrige middag med et par karer, så finnes egentlig talent. Mm. Og det, vi har alltid vokst opp med å spille fotball eller idrett, så litt, ja, han har talent, hun har talent, du ser jo det, de er flinkere der. Også. Men ta Magnus Carlsen, han var jo, var det ikke sånn at faren hans ga han opp da han var 6-7 år, for han skjønte, han fikk liksom ikke dreisen med disse sjakkbrikken og tok hele fokus over på søsteren og satsa på henne? Ja, det var jo sånn at nei, men han var ikke noe interessert det, så da tror jeg vi legger bort det, men så plinter det opp som vi vet likevel da, men nei, jeg er også veldig interessert i det, og vi hadde jo en gang en i sendinga i studio hos oss som var professor i psykologi, som da sa liksom på direkten der, så sa han at nei, han mente ikke det var noe spesielt med Magnus sin hjerne eller biologi sånn sett. Han mente at hvis man fikk den påvirkningen, den optimale påvirkningen kan man si, og optimale muligheter, så ville alle mennesker ha et sånt kolossalt potensiale til å bli genier da, kan man si, og det første tror jeg både Atle Grønne og jeg tenkte liksom, nei, nå må du roe ned liksom vi har fulgt med sjakken lenge og nå prater du mye tull her, men samtidig når jeg tenker på det, faktisk, ja, det er klart det er noe i det, altså hvis man klarer å tilrettelegge optimalt for å utvikle seg med lyst og moro og legger alt til rette, det er klart det er utrolige muligheter da for et hvert menneske, tror jeg. Det handler ikke bare om sport eller sjakk eller hva som helst, men egentlig alle mulige aktiviteter. Ja, jeg tror altså det er, han sa jo også en ting, han var her sist, for vi snakket litt om det er talent og barndom og sånt, og han mente jo oppriktig helt selv at han bare la ekstremt mye mer tid enn alle de andre. Det var folk som også var bedre enn han. Du hører jo alle spillere som har slått Magnus Carlsen, han var liten og var på jevn alder og så videre, men så mente han rett og slett at han brukte så ekstremt mye mer tid enn alle de andre, og fikk deretter også resultater. Da. Ja, jeg tror det er en positiv utvikling i sjakken også, at man mer verdsetter det. Og jeg husker også stormesteren Einar Gausel, han svarte litt irritert en gang, han ble spurt om dette nettopp med talent. Har du noe talent? Og da sa han, nei, jeg har vel ikke det, men jeg har jo kanskje det viktigste talentet, talentet for å arbeide. Ikke sant? At det er også et talent at du faktisk står på, og så får du resultater til slutt. Og i sjakken var det en veldig tradisjon for dette med at man skulle fremheve det talentet. Så det å trene, det var noe man egentlig holdt hemmelig. Du, det er superinteressant, for det snakket Magnus Midtbø akkurat om han her. Altså, i klatremiljøet er det helt likt. Ja. Da han vokste opp, skulle man ikke trene, man skulle ikke si liksom, hvor mye, sånn, alt ble gjort i skjul. Det skulle liksom være talent, og var liksom sånn, det skulle ikke være noe strebesport da. Det var utrolig, for det er jo direkte parallell til, jeg skulle si at det kanskje er en idrettskultur mange andre steder også da.
Ja, dette, og det var sånn i sjakken, ikke sant, at du skulle din, de gode trekkene dine, de skulle på en måte bare komme av ditt eget geniale sinn, da. Ja. Så jeg skulle ikke avsløre at det var jo noe jeg leste i en bok, selvfølgelig, eller et eller annet sånt, men nei, absolutt at det, og mer at det kom fra naturens side, det var noe som var veldig verdsatt i sjakken før. Men det kan vi ikke si det om fotball også, altså, hvis du ser liksom på engelsk fotballstjerne på 80- og 90-tall og sånt, og det var jo ikke akkurat sånn, det var ikke noen som gikk i bresjen for å trene en ekstra time på feltet etterpå, der var det liksom, det var mye mer sånn pubkultur, samhold, holde det sånn som det alltid har vært. Du skal ikke liksom være, du skal kunne spille litt fyllesjuk og likevel vinne, for å virkelig være på ditt, ja. Det er litt mer kult, det er litt interessant hvordan det har forandret seg nesten i alle idretter, for nå ser du nesten bare flinkeser i alle type disipliner. Ja, jeg tror det, og i sjakken er klart at ingen har gjort mer for det enn Magnus, som jo er så tydelig på at han er en sportsmann, og han trener fysisk, og han er opptatt av det. Og så er ikke det at han skryter på seg og trener dag og natt og sånn, men han er jo ikke noen som måtte... Han legger jo ikke skjul på at han jobber med dette heller, og de andre i eliten også er jo veldig tydelige på at dette er en jobb som krever mye å være blant de beste i verden. Mm. Men er ikke noen sånn sjakkelitister som også har sagt det nesten som en skjellsord at Magnus Carlsen er en sportsmann? Mer enn en sjakkspiller. Ja, absolutt, og jeg tenkte på det på veien hit også, at vi hadde jo et oppgjør i romhjula med Magnus og russeren Alexei Drejev, og Drejev ble jo kjent fordi han sa sånn foraktfullt om Magnus, han er jo ingen sjakkspiller. Og da tenkte jeg, at Søren, jeg skulle kanskje forklart det mer til seeren, liksom, hvordan kan han si det? For jeg vil tro en del som satt hjemme tenkte liksom, hva mener du da? Han er jo best i verden gjennom mange år, sånn, han er ikke noen sjakkspiller. Men da tror jeg det akkurat ligger i dette som Drejev i fremtiden, på en måte at jo da, han er nok best, men det er ikke det sjakken bare handler om. Det handler om det med å være original og finne nye ideer og sånn. Og for Drejev så handler det liksom, ja vel, vi er en sport og sånn, og konkurranse, og det er et element i dette, men for å være en ekte sjakkspiller, så må man også ha vise mye mer enn å bare være best. Mm. Men det er jo en tankegang som er selvfølgelig på vei ut når det blir mer og mer sport, og kortere tenketid, og det er drama rundt seierne og premiepengene og alt sammen det handler om. Mm. Så ta Bobby Fischer og Kasparov, hadde de et element av å være både liksom geniale sportsmenn? Ja, og Fischer var vel også en som tok det videre til å være enda mer sport og konkurransen i dette, og som snakket om at ikke sant, det handler ikke bare om å vinne, men om å knuse motstanderens ego. Det er jo grusomt, ikke sant? Men sant også samtidig, ja. Som selv en amatør som taper i sjakk vet at det er faktisk sant. Det er forferdelig å tape i sjakk. Så jeg tror det var nok absolutt et slags startskudd for det med sjakk som en sport, og så kom Kasparov, som også var veldig opptatt av det, og nå gjennom mange år egentlig, så kommer vitenskapen og kan si, kunsten eller forskningen og det vakre, da. Mm. Så kan si, som også er to ting som mange er opptatt av, det kommer mer i bakgrunnen, og det handler om å vinne på den smarteste måten. Mm. Men du fikk jo med deg computerrevolusjonen. Det hørtes litt gammelt, computer. Kan vi bare si da? PC-revolusjonen, datamaskinen-revolusjonen. Ja, EDB-verktøyene. Du fikk med EDB-utviklingen på 90-tallet. For da var det jo, jeg husker så unke jeg, vi fikk sjakkspill på dataen. Jeg vokste jo opp med, det her husker du kanskje også, sånn der... første sjakk-computeren pappa kjøpte på begynnelsen av 90-tallet, så fikk du spilt mot en computer, så måtte du flytte brikkene for computeren. Ja, jeg hadde utrolig en. Utrolig sjankfullt. Ja, jeg hadde en, jeg mener, husker Kasparov 2000, og den fikk jeg gave en gang. Den var kjøpt fra Sverige, tror jeg. Den var veldig morsom da, men jeg tenkte, hvis man skulle ha det på høyt nivå, så tenkte jeg fryktelig lenge. Ja. Så jeg tror, tenkte kanskje i 2-3 minutter på hvert trekk, så man kunne bli litt utålmodig som liten gutt da. Vente på, kom igjen da. Men det var veldig stas, ja. Jeg fant et sånt triks på at du kunne tvinge han til å avbryte til tenketiden, for å gi, altså, på en måte stresse han litt. Da. Jeg følte det var liksom en fin løsning, at nå har du tenkt nok, nå får du flytte. Men det var også litt intimiderende å måtte flytte for den andre spilleren. Mm. Ja, nei, det var stas det der. Men, nei, og det er nok litt noe som en del i sjakkspiller også savner, den tiden der hvor vi ikke hadde sjakkprogrammenes fasit. Mm. Det er klart at det var noe av sjakkens mystikk før, at man kunne spekulere og være uenig om, ja, men var det et lurt trekk av Mikael Thal, dette offer han gjorde?
altså kunne diskuteres år etter år og faktisk tiår etter tiår, så kunne det komme nye teorier om det var faktisk lurt eller dumt, og ingen visste svaret på det. Men det er klart, nå er computerprogrammene så sterke at egentlig så får vi dommen. Ja, det var dumt, eller det var lurt, og ferdig med det, så litt av mystikken er forsvunnet der. Mm. Ja, mistet sjakken litt av sin charme der, synes du? Ja, på en måte kan vi si det, og samtidig så er det klart at det har jo tilført oss noen elementer som har vært helt avgjørende i den TV-suksessen vi har hatt, da. Særlig dette med pila selvfølgelig. Så jeg tror ikke uten det, ikke sant, å kunne ha en løpende vurdering, hva er situasjonen nå, og ikke bare måtte synes om det, så tror jeg, det er nok som alle ting med utviklingen, at det har noen gode ting, og kanskje noen ting som man kan savne litt med det som var. Mm, for det var jo sånn i starten at da ville jo også alle stormesterne slo jo datamaskinen i starten. Det var jo ikke før Deep Blue kom på banen at man virkelig fikk se et stort oppgjør mellom maskinen og menneske. Ja, absolutt, og det var jo mange ganske sent som mente at nei, sjakkspillet var så komplisert, så det kom aldri maskiner til å ha sjanse mot menneske der. Så det var vel til og med noen som inngikk veddemål om det, og det er sånne veddemål man alltid bør styre unna, sånn med å spise hatter og slips og alle sånne ting. Så en liten tips da til alle som får med seg dette og styr unna. Men nei, selvfølgelig så kom de enormt, og så er det jo fortsatt liksom, et alminnelig synspunkt i dag at sjakk, at programmen ikke kommer til å løse sjakkspillet. Vi sier liksom å beregne det helt fra start til mål, hva er det riktige utfall og sånt nå, men vi har sjakkprogrammene, og så er det klart at det har jo gått bra med sjakken likevel, og nå kan det gå helt fantastisk med sjakken. Mm. Så det har ikke vært sånn at dette heller har blitt den krisen som noen trodde, nemlig at hvis sjakkprogrammene ble bedre enn mennesker, så var det liksom ikke vits i å holde på med sjakk lenger. Mm. Og det synes jeg er bra parallell som igjen Einar Gausel hadde, som sa liksom at vi løper jo fortsatt selv om det har kommet biler. Mm. Så det er ikke, vi kan fint gjøre det, og det samme i sjakken nå, vi vet det nå at programmen er bedre, men likevel så er det fascinerende med menneskelige hjerner som kjemper om å være den beste. Ja, det er sånn at vi liker verdens raskeste mann på skøyter til beins i hodet, vi liker liksom å se hvem er det som er best i verden. Det er, og det tror jeg tror kanskje det er noe mest robuste vi holder på med sånn kulturelt, det må jo være idrett. Sånn som måte også kanskje konservativt, at det er veldig få endringer, sånn som svømming og sånt, og jeg kan ikke se på hvordan vi skal, hvordan det skal endre seg, men det er jo kanskje doping. Ny teknikk. Ja, ny teknikk. Man må finne på en ny teknikk. Ja, det er jo kanskje å få folk implantater og sånt, ikke sant? Eller får sånn, det kan ødelegge sporten. Det er sikkert mulighet for masse utover doping. Jeg har enda nye sånne implants, ja, forskjellig art, så det var jo noe som snakket om, også husker jeg Rune Djuru, som er stormester, som snakket om det, at det var bare et tidsspørsmål før folk begynte å ha sånne hjerneimplantater da, for å spille enda bedre, men det må vel være 20 år siden nå, og det er hvertfall ikke meg bekjent da, så har ikke det skjedd ennå. Elon Musk tar VM-titelen om 5-6 år. Men er det doping, mye dopingprøver og sånt på sånne sjakkstevner? På elitenivå er det jo litt, og det er jo fordi sjakken har hatt denne evige ambisjonen om å komme i OL. Og derfor må man slutte seg til IOCs regler for doping også. Og da er man gjennom det forpliktet til å ha dopingprøver og sånt, så det skjedde vel også i VM langsjakk, at Magnus ble trukket ut i en sånn dopingprøve og måtte gjøre det etter et langt parti og var litt gretten på det. Fatt vel bare alkohol der uansett. Så. Ja, så det skjer, men det har jo aldri vært noen konsekvenser av betydning av disse prøvene, da, så det er mer en formalitet. Mm. Ja, for det er jo sånn der, disse rusfantastene som elsker, som jeg har hatt litt inn i studio her, og som har forklart meg så nøyere at det er jo det her med sånn LSD, er liksom det fri, det er jo sånn der, sjakk er jo sånn, det er mye som holder deg tilbake igjen, det er frykt for å tape, det er liksom ikke, du holder etter liksom de åpningene du kan godt, og så videre, liksom du stoler på systemet din og intuisjonen din, men sånn, noe som rus kan gjøre med hjerne, er jo slippe all disse frykt, sånn som kunstnerne gjerne som søker etter det her med sånn
tenke helt fritt, liksom bare ikke være redd for noe og se nye muligheter og nye ting liksom. Og det jo pluss den der skjerpende effekten som vel amfetamin vel sånn, sånn typisk sånn misbruk for blant soldater og folk som skal ta eksamen og sånt, og så vel amfetamin og sånne fæle greier. Ja, det finns jo sånne ting, og det finns noe man kan bruke mot nerver, og det det noen sjakkspillere som veldig utsatt for, og roe som jeg visst nok musikere også bruker hvis de skal spille konsert og sliter med nerver. Så man kan tenke seg, og det absolutt relevante poenger dette med frykten for å tape og selvtilliten. Det sies jo at russerne hypnotiserte en amatør til å tro han var best i verden, og at han deretter virkelig fikk verdensmesteren talt til å slite for å vinne mot han i en lang match med masse partier. Mm. Så... Og i hvert fall er det sikkert at den er veldig interessant, den dimensjonen av sjakk som en slags sånt rollespill, hvor spillerne, uansett om man sitter i en sjakkklubb og ingen andre følger med på partiet, så føler likevel de som sitter og spiller at de på en eller annen måte blir observert, og at man spiller for et publikum, og man har en slags rolle, enten det er liksom den strategiske, eller den kreative, eller hva det er, så forholder man seg på en måte alltid til at dette er en slags offentlig greie som noen andre er interessert i hva man driver med. Men du må jo holde si hvem som bivåner partiet ditt. Altså, det er jo sånn saying at sånn, eller humor-meme ofte, sånn at hvis dama di er, eller en pen dame er og ser på deg og spiller fotball, så plutselig tar du noen ekstra finter, og så er du liksom litt bedre og gjør deg litt mer til. Da. Men hvis konkurrenten din eller de du ser opp til plutselig står og ser på partiet ditt, sånn som du ser ofte hurtigsjakk-VM og sånt, så må jo det gjøre noe med sånn, jeg skal i hvert fall ikke fuck opp nå. Ja. Nei, og nå er jo alt nesten kommet jo i databaser, selv i klubbnivå og sånn. Før så var det jo litt mer i skjul det vi faktisk gjorde. Det var jo et parti som ble avgjort der og da, og resultatet ble innrapportert til sjakkforbundet og sånn for ratingberegning, men ellers var det ingen som visste hvilke trekk som skjedde der. Men nå er det jo digitale brett, og det er databaser, og alt sammen skal ut. Ja, det er interessant, men er det... Det var liksom der, jeg spilte jo mye brikkesjakk da jeg var yngre, og så hadde jeg langt opphold til langt opp i 20-årene, og da var det jo bare inn på chess.com og spille igjen, og så ventet jeg meg til det. Mm. Og jeg kom tilbake til sjakkbrettet, og spilte liksom hundrevis, tusenvis av partier på chess.com, så synes jeg ble litt sånn, jeg synes det var ubehagelig å komme med sjakkbrett. Jeg synes det var vanskelig å spille sjakk det brettet enn på nett, fordi jeg var så vant med å se det ovenfra, men her var det plutselig nesten litt vinkler og... Og det var en live-nerve der som altså bare hadde helt fortrengt. Da. Det er en ganske fascinerende forskjell. Ja, absolutt. Det var jo noe vi ikke hadde før. Og det har også merket, som du sier, der, at jeg treffer på folk som liksom, skal spille på et fysisk spil. Så er det sånn, ja, men hvilken av de er dronningen, og hvilken er kongen? Liksom, og de kan være kjempedyktige spillere. Da. Ja. Og det er jo også en grunn til at det ikke er så lett å liksom plukke opp... Hvor stor er den sjakkboomen vi har nå? Fordi at før så ville det jo vært sånn at en boom ville ført til at det ble masse mer spillere i sjakkklubbene. Men de fleste nå ser jo ikke noe behov for å gå med en sjakkklubb. Vi spiller på chess.com som deg eller andre steder, og kanskje treffer de noen venner i tillegg og spiller på en kafé eller sånn, men ser ikke noen naturlig grunn for å bli med i en sjakkklubb, og synes det er å måtte ta det litt langt kanskje også. Så, men det sies jo at det er flere 100 000 nordmenn som spiller på nett nå, så det er jo helt utrolig. 100? Yes. Ja, det sies det at det er 400 000 nordmenn, tror jeg, som er aktive spillere på forskjellige sites på nettet. Nesten litt, altså litt under 10% av befolkningen. Ja. Det høres jo voldsomt mye ut. Ja, det er jo utrolig mye da, men samtidig, når jeg har truffet folk, og det er jo morsomt med den sjakken, at det er så mye forskjellige folk som liksom engasjerer seg i det, så det er liksom, kan være selvfølgelig sånne superintellektuelle typer og professorer på universitetet og sånn, men samtidig kan det liksom være at jeg går i gata der jeg bor på Oslo Øst, ikke sant, og så er det en som ruller ned ruta bare, jævlig bra sjakkprogram, liksom. Så det er virkelig, det spenner utrolig vidt og treffer veldig, veldig, veldig bredt, det sjakken og at det kan være spennende. Mm, det var det jeg skulle si innledningsvis. Dette her var jo bare en 30-minutters digresjon derfra. Det var det jeg skulle si helt i starten. Det er jo, en av de Twitterene du la ut nå nylig var jo at det var noen innsatte som hadde sendt seg melding, så var det liksom en av de tingene som du kom til å huske best som en av liksom, de hyggeligste tilbakemeldingene du hadde fått. Mm. Ja,
det var fengselspress som heter Bjartler Helgersen som var i studio også, som fortalte at han hadde jobbet med innsatte i fengsel, som liksom hadde sett på sjakken og gjennom det fått liksom en opplevelse av intellektuell mestring, som faktisk gjorde at jeg tenkte, Søren, jeg skjønner dette, og sjakk er jo selvfølgelig noe de fleste tenker er ganske avansert, men vi fikk da liksom en veldig positiv opplevelse der, og gjennom det fikk liksom litt sånn spark også til å tenke at ok, nå skal jeg ta fatt på å fullføre skolegang og liksom komme videre med det og sånn. Så det synes jeg absolutt var veldig rørende og selvfølgelig veldig moro hvis sjakken kan bidra til noe sånt også. Mm. Det er jo tvils så mange fordeler med sjakk sånn, som med tanke på hjerne og sånt også, men det er jo litt interessant også å se hvordan popkulturen også har fremstilt, jeg tror jeg er sånn manusforfattere spesielt, jeg tror ikke så veldig mange av de spiller sjakk, for det er ofte sånn der, de slemmeste av de slemme, og de mest intelligente antagonistene, der sitter alltid som drikker liksom noe brun sprit og spiller sjakk, for de er liksom ekstremt geniale. Ja, ja. Det er sånn, sjakk er liksom på en måte det helligste, eller største av liksom intellektuelle fyrtån du finner liksom blant bad guys i Hollywood. Da. Ja. Men i hvert fall, nå er det jo blitt mer i populærkulturen også, og selvfølgelig med Queen's Gambit som kom, som var sånn megasuksess, og nå kommer det jo flere nye filmer også med sjakktematikk, så det er helt klart at det med sjakken er noe som mange nå får litt øynene opp for og prøver å koble seg på. Det er liksom et symbol for å være klok, tror jeg. Men jeg tror det er mest de som ikke spiller sjakk som ser på det som en slags det smarte av det smarteste. Ja. Innenfor brettspill. Ja, det er det også. Og så kan man lure på, liksom, hva er det i vår tid som gjør at sjakken akkurat nå skulle få et sånt gjennombrudd? Og det kan være mange grunner selvfølgelig. Og Magnus kan også absolutt være en av de grunnene med sin profil og alt det han bidrar med. Men jeg tror også det er ikke sånn noe med... Alt er åpent, ikke sant? Det er ikke noe skjult i sjakk heller. Du sitter der overfor en annen, og det er litt det gammeldagse kanskje med det fysiske brettet og de fysiske klossene og alt dette her, og litt den mystikken som har vært rundt det, og kanskje litt nostalgi også, fordi mange har en erindring at dette var noe som folk holdt på med i barndommen, noen gamle slektinger kanskje, eller noe sånt. Så jeg tror det er mange ting som gjør liksom at man nå finner litt tilbake kanskje til sjakken, ikke bare i Norge, men mange steder. Mm. Jeg tror også mange tenker at hvis du er en stor sjakkspiller, eller en veldig dyktig sjakkspiller, så er det også ekstremt smart. Men alle som snakker med andre sjakkvenner, det er ikke nødvendigvis liksom de skarpeste folk har nødvendigvis. Altså, jeg tror miksen er helt lik sånn som andre ting. Da. Ja, sjakkspiller har vært veldig ivrig på det selvfølgelig, at det skulle være sånn, men jeg har ikke funnet noe annet sammenfallende enn at gode sjakkspillere er veldig gode til å spille sjakk, og det tror jeg er noe særlig overføringsverdi utover det. Det har ikke jeg klart å finne for det, i hvert fall. Nei, for det er ikke de største stormesterne, eller ingen som har vært sånn der helt ekstrem på noe annet, sånn kjemi, fysikk eller matte, eller kanskje noen få eksempler? Ja, det er noen få eksempler, og Lasker, som var verdensmester for 100 år siden, var vel også ledende professor i matematikk. Men nå synes jeg det er vanskelig å se for seg, også, fordi at sjakken er så gjennomprofesjonalisert, så hvordan man skulle ha tid til å bli en ledende kjemiker eller noe sånt samtidig, jeg tror jeg man får nøye seg med liksom å være som Atle Grønn, da, være professor i russisk og så samtidig være dyktig sjakkspiller, men uten å være i verdenseliten. Hvor langt nådde Atle Grønn i sin sjakkarriere? Nei, han er jo omtrent på det samme som meg, da, som har oppnådd den titelen som er internasjonal mester, da, som er liksom den nest høyeste livsvarige titelen. Og så tror jeg både Atle og jeg har forsonet oss med at det å oppnå stormestertitelen, det blir for mye for oss. Det har vi ikke kapasitet til å holde på så mye, og vi koser oss der vi er. Er det som en slags kompetitiv doktorgrad å gå liksom i stormester? Eller er det sånn, hva er det som er krevende der? Er det tiden og innsatsen det åpenbare? Ja, absolutt. Det er klart at nå blir vel kanskje alderen en faktor, og må bare erkjenne det. Da. Det er jo veldig, veldig få som blir stormester når de har passert 40. Ja. Men det er klart det krever en voldsom innsats, ja, voldsom konsekvent innsats gjennom flere år, egentlig. Mm. Og kanskje aller mest i åpningsfasen, og man må jobbe hardt, og man må spille mye turneringer, og man må ha sammenhengende gode resultater over en god del tid.
Så jeg var vel kanskje, da jeg var på det høyeste, så var jeg vel 40 ratingpoeng unna det, og da kan jeg tenke 40 poeng, det jo ikke så mye, man må være fra 2460 til 2500, men selv det et forferdelig langt skritt å komme de siste 40 poengene, så det For oss amatører så det en dag på chess.com, Ja, ikke sant? Det er 40 poeng, det greier. Ja, nei, nettopp, nei, så jeg følte aldri jeg var i nærheten selv når jeg hadde det, altså nå har jeg jo falt litt tilbake derfra også, så jeg, men, nei, man kan godt si at det en doktorgrad, tror jeg, og de som, klart at de som blir stormester har jo kanskje brukt enda mye mer tid på det enn det, for de har gjort dette stort sett fra de var barn da. Mm. Så ikke sant, man holdt på med det fra man 7-30 for eksempel, når man endelig klarer det, og da har man hatt det antagelig som en brennende lidenskap gjennom hele livet, så da kan man bare tenke seg hvor mange timer som brukt på det. Det sånn at, det på IM-nivå, eller kanskje enda før, at mange opplever sin første stagnering og kanskje regresjon i karrieren og rating, at du går for første gang litt nedover, et sånn jevn stigning hele veien? Ja, det er klart de fleste opplever det nok litt før det også, og jeg tror vel for så vidt at det gjelder også de som kommer dit, og både jeg og andre har jo kommet, ikke sant, at man ligger litt stabilt på noe, og da er det jo en del som da som føler at nei, jeg tror heller jeg finner på noe annet å drive med. Ikke fordi man, men fordi man ikke synes det så spennende, man føler det veldig strevsomt å komme videre og sånt, og så finner man heller andre interesser og andre ting dukker opp i livet også. Mm. Mens noen da, fordi man trives i miljøet og man liker spille enda mer kanskje og sånt, så blir man der og så er man kanskje litt heldig og får et godt resultat igjen og får ny motivasjon og tilfeldighetens spill virveler oss videre i forskjellige retninger. Det er sikkert fort gjort, kan jeg se for meg, som en fyr som blir veldig obsesst på alt av tall og ratinger, så jeg prøver å holde meg unna det. Jeg vurderte på et tidspunkt også teipe over den delen av chess.com-skjermen hvor jeg så rating både hos motstand hos meg, for jeg blir så jævlig fokusert på hele dritten. Ja. Så det er fort gjort å bli sånn obsesst med sånne ting. Absolutt, og jeg hadde som god regel alt der spilte at jeg ikke skrev ned ratingtallet til motstanderen på noteringsskjema. Mm. Nettopp fordi jeg ikke ville ha den påminnelsen 1000 ganger under spillet om hvor god min motstander var, fordi det er jo ikke egentlig det man skal tenke på, men heller bare å prøve å finne de riktige trekkene og spille brett og ikke motstanderen. Så jeg tror det ikke så dumt det, og det jo gjort noen sånne blindtester også, hvor man har prøvd å se hvordan påvirker spillestyrken, at man ikke vet hvem det man spiller mot. Mm. Og da ser man jo for eksempel at hvis man tror man skal tape, da, at man møter den med høyere rating, så spiller man jo dårligere. Mm. For da har du liksom inntatt den rollen av den utvalgte taperen, og motsatt så tror jeg også det kan være sånn at hvis du har høyere rating, så kan du spille litt bedre potensielt, fordi du har god selvtillit, og dette regner jeg med skal gå bra, her er det bare å kjøre på. Det blir noe så lang, og så får du bare... Ja. Og så på slutt må jeg komme til å tape mange ratingpoeng hvis jeg taper mot han her. Ja, det kan være det, ja. Så det slår jo liksom mot ut i begge ender, ikke? Ja. Det er sånn der med rating-ting og sånt, da. Mm. Nei, jeg ble også så stresset på det. Jeg husker første gang jeg tror det første og eneste gang jeg har slått noen i lynsjakk på chess.com på over 2000 rating, husker jeg altså hjertet dunket så inn i helvete, og det dummeste, jeg falt jo rett i fella der. Jeg vant partiet da, men jeg gikk jo i fella og gjorde det veldig vanskelig for meg selv, at det er sånn, hvem var det første jeg skal fortelle at jeg har slått noen i 2000 rating, ikke sant? Det begynte takket, nå skal jeg fortelle han sende screenshot, og det blir gøy, men nå må jeg fokusere her, liksom. Man blir sånn der, se på pokalen, se på spillet, ja. Ja, det rett. Kjenner jeg meg dessverre så godt igjen i turneringer, man sitter i runde 6, ikke sant, så man har fått en god start i første 5, og så er det 9 runder, og så har man en god stilling mot en god spiller i runde 6, og da er det fort å tenke, tenk om jeg nå bare vinner nå, hva kommer det til å stå på denne nettsiden da? Og så får jeg jo sikkert spille mot den i runde 7. Mm. Og da har jeg jo hvit. Da klarer jeg sikkert en greier enn vi. Og da sånn og sånn, så ikke sant? Det er hele den fantasiverdenen som da dukker opp, og da kan du være sikker på at da kommer blunderen da i det partiet, og så faller alt i grus. Det er jo sånn hybris-ting. Ja, ja. Det er sikkert det du ser. Mange som forslår de beste, og så skal de møte en vanlig motstander etterpå. Hvis du er liksom litt under... Skal vi si topp 20 da, og så vinner du mot en av de der, og så kommer det neste parti, og da er du liksom litt høy på deg selv, sånn hybristen. Altså,
Det är svårt att göra sig klok på. Jag skulle tro att du fick selvtillit att vinna många kamper. Jag tror ju på det i det långa löp, men att du också på något sätt övervärderar liksom att du får den hybristen kicker in på ett tidspunkt då. Det är ju en fantastiskt spännande sån tankelek, inte sant, som jag tror de flesta liker lite att hålla på med. Vad om liksom? Ja. Det är liksom nu startar detta äventyr. Nu är jag plötsligt liksom mitt inne i äventyret kanske till och med och liksom tänk om bara sån och sån sån så levererar jag plötsligt en historisk prestation liksom och det kan ske. Mm. Så jeg har ikke vanskelig for å skjønne den fascinasjonen for å leke med det, men dessverre det fører fort til at ikke det blir noen realitet. Har du noen eksempler på, liksom, du har spilt mot noen stormester og tenkt at dette her går fryktelig bra, så har du på en måte fokuset gått litt mer eksternt enn internt på brettet? Ja, det har jeg gjort. Jeg husker en gang jeg til og med var så hadde så god selvtillit før et NM, så jeg passet på å pakke med meg hele dressen som jeg skulle ha med til den der avsluttende premieutdelingen etter 9 runder. Men da startet jeg altså så elendig den turneringen, så jeg tror allerede etter 3 av 10 dager så var jeg helt ute av enhver kamp og spilte hele turneringen på de siste bordene for å prøve å unngå sisteplassen. Så hovmod står for fall, det er et kjent faktum, dessverre. Men alltid er klart at hvis man gjør det bra og ligger godt an og begynner å fantasere om det, så er det veldig spennende. Og noen ganger så er man heldig og det klaffer helt inn, men stort sett så er det jo slik at det jevner seg ut da. Begynner man veldig bra, og så blir det ofte til at man avslutter litt dårlig, og så ender man opp som trend som forventet da også. Ja. Har du noen tanker, eller kanskje regnet ut, eller kanskje sett noen statistikk på til og med? For det er noe jeg diskuterer med faren din. Skal man ta omkamp mot en du ikke kjenner på chess.com, hvis du har vunnet, og den andre dunker rett inn i en rematch? Tenker, ja. Skal du da gå inn i den omkampen og prøve å vinne en gang til? Eller, Ja, det er et godt spørsmål. Jeg for min del pleier litt sånn å vurdere hvordan jeg synes det gikk. Ja. Hvis jeg var veldig heldig og vant, da blir det ikke noen omkamp. Det er det samme her. Hvis jeg tenker at det der var jo ganske grei skuring, og hvorfor i all verden spør han om omkamp, da kaster jeg meg selvfølgelig over det, og håper da på nok en seier. Ja, jeg tror jeg pappa har sånn null policy for omkamp, fordi det han forspilte, eller hun forspilte muligheten sin, da er det videre til neste. Det blir så uoverklart hvis det blir 1-1, og da blir du fristet til å ta en til. Og hva om du faktisk taper den også da? Så ligger du 1-2, og da halser du, da skal du ha rematch, og så får du kanskje ikke det selv. Da. Nei, jeg er enig at det er godt å gi seg etter seier også, så jeg også heller alltid mot det da, men det er klart, jeg kan bli fristet til å prøve en gang til da. Ja, det er mye morsomt sånn hobbypsykologi på slett. Tenk hvor mye tid vi bruker på liksom, du hadde morsom, du sa en morsom greie, altså, sånn som jeg kjente meg igjen i en annen podcast her, hvor du også oppdage at når man har barn, så er det sånn at når man legger dem, så er det ikke nødvendig sånn at man kan bare legge dem og forlate rommet. Du må gjerne sitte der. En liten periode. Og da er det jo ofte sånn, som moderne foreldre gjør da, smyger opp mobiltelefonen fra lomma så, og setter ned skjermestyrken litt, lysstyrken, og så er det da det er jo helt perfekt, mens ungen da skal ligge helt stille, være stille, og sette i gang et sjakkparti. Og jeg kan jo, jeg fant jo meg selv å sitte og spille sjakkparti mens ungen har sovnet for en halvtime siden. Så det er jo veldig typisk sånn fin rutine da. Ja, man får litt tid til noen sjakkpartier der, absolutt. Så jeg synes alltid er litt sånn tveget sverde der å dra fram sjakken. Hvis det går bra, så er det jo veldig moro også. Da er man jo veldig utvilt og frisk når man da går derfra. Men klart at hvis det gikk veldig dårlig, da føler jeg meg helt tom, og så tenker jeg, hvorfor i all verden gjorde jeg det? Nå er jeg sliten og sur, ja. Og jeg kastet bort den tiden jeg kunne brukt til å lese noe interessant, for eksempel på telefonen i stedet for. Så jeg må innrømme at jeg har ikke så stor glede av det, liksom, hvis det er veldig resultatorientert hvor stor glede jeg har av det. Det er også sånn, jeg kan også bli veldig stresset hvis jeg spiller for eksempel 3-minutters parti uten tilleggssekunder, så våkner kanskje ungen og skal ha noe glass vann, så må jeg da også gå og hente glass vann mens jeg passer på at andre flytter, og da føler du både dårlig far og ikke tape partiet. Nei, jeg kjenner meg igjen i det, og da må du bare prøve å forpurre det vannet selvfølgelig, sånn at du ikke taper, men det er veldig vanskelig, og så føler du at du må være en flink pappa, ja, og da tappte du det partiet, og det var også litt ergerlig.
jag tog mig själv att jag blev så förbannad hvis jag blev avbrutt. Att jag spelade mycket stua efter vi fick barn och sånt då, så i det jag blev avbrutt under schackparti, gärna 2-3 minuters partier då, så blev jag väldigt hissig. Jag blev sur, ikke sant, för jag grejde inte att multitaska det med att höra och så blir det mass på mig. Wolfgang, hörde vad jag sa? Nej, jag hörde vad du sa men nu jag har strax färdig här. Och jag tog mig själv att varför kan jag inte bara vara och få är så varför kan jag inte bara vara en sån ska vi si dynamisk Mozart av en far som bara sån ja jag ska ta söppla jag ska bara ta färdigt schackpartiet det är 6 sekunder som blir men jag har full kontroll. Så det jag började göra då det var för att tackla att kona snackade till mig mens jag spelade schack så började jag spela schack på städer som var extremt stressande för exempel på bussen. Mm. Och i mest stressfulla som på något hvor du har väldigt liten tid och i möter började jag spela schack och sånt också liksom för det jag visste att det kan bli avbrutet när som helst där så man måste bara öva på det där med att tackla stress. Ja men det var ju väldigt en väldigt god tillnærming till att försöka lösa problemet där. Det är schackens höjdehus. Ja. Nej det är någon gång jag folk har liksom kommit till mig och så har de liksom sagt lite sån en klandrande stämma sagt sånn, ektefellen min bara spiller schack hela tiden och sånt där. Så jag öftar liksom men jag känner inte helt jag kan ta ansvaret för det även om de har sett på schack på TV och blivit engagerad så syns jag nästan de måste ta upp det med sin ektefelle själv. Men det är ju väldigt fint att säga men du vet att det är väldigt god data statistik på att de får att man får Alzheimer så demens hvis man håller schacken med lika. Ja, det verkar inte som de vill heller ha dem här och nå i nuet och de är inte så upptagna av demensen efterhvert dessvärre men jag absolut, det är någon goda sida med det. Men det är ju en av, ska vi säga, dokumenterade effekterna i alla fall. Jag har haft folk som snackat om demens och Alzheimer i podcasten här. Och det är ju som inte nödvändigtvis bara sagt om det att trimma huvudet varje dag från det 40 uppover, det är sån daglig som det är sudoku eller kryssor. Nå skjønner jeg hvorfor liksom, mormor gjorde kryssor. Jeg skjønte aldri greiene at hun satt med det greiene der eneste dag, men det er jo fantastisk hjernetrim å holde altså system 2 og system 1 i gang. Og det er jo, sjakken er jo kanskje den beste eksponenten for liksom, hjernetrim og virkelig bare... Ja, jeg vet, du er jo en hund på det der med system 1 og system 2. Jeg har hørt på din podcast med Magnus Carlsen selvfølgelig, og du er dypt inne i disse analysene om systemene, ja. Så det er veldig bra. Ja, men prosjektleder, jeg var i det sjakkstudio hos dere, så kom jo prosjektlederen ut etterpå og så sa han, Ja, Wolfgang, tok 1 minutt, så var du inne i systemet og system 2. Det var bra det, jeg digget det. Ja, det er veldig bra. Det var jo først, det er bra at jeg skulle komme på sjakkstudio, så begynner jeg å snakke rett i Nobelprisvinner Daniel Kahneman i Vestsenti. Ja, men det er litt fascinerende med sjakken, at det er også en arena, de sjakkprogrammene, for å prate litt om det ene og det andre, og grunnen til at det er så mange som ser på det selvfølgelig, er jo at det er moro og man ikke kan sjakk også. Det er jo ikke så veldig mange nordmenn som kan sjakk på noe nivå i det hele tatt, og de aller fleste som ser på sjakken, de kan ikke reglene engang, jeg er ganske sikker på. Men likevel er det et opplegg som oppleves som spennende med drama på brettet og trivelig og interessant samtale i studio, så det er veldig, veldig fascinerende suksess. Ja, definitivt. Men så, tilbake til det med... Tror du som sjakk har någon effekt på ska vi si livets mer som hverdagslige sider? Är det någon för exempel på beslutninger, den typen ting? Ja, jag följer ju och det har väl Magnus också varit inne på att det må att man lärer sig ju att ta beslutninger. Under tvil kan jag säga si, för att det är ju alltid lätt att ta en beslutning hvis svaret står helt klart för dig att ja, där må jag göra sån. Men hvis du står mellom mange valg, og du har likevel liten tid og må ta en beslutning, det tror jeg er et, i hvert fall noe jeg føler jeg har hatt glede av i arbeidslivet. Liksom, ok, vi må bare ta et valg her, og vi vet ikke sikkert hvordan det kommer til å gå, men sånn er virkelighetens verden, og samtidig vet vi også at vi kommer egentlig ikke til å komme noe lenger med å utrede og resonere rundt det. Det er på en måte, kanskje kan gi deg en slags falsk sikkerhet, at du tror du egentlig har kommet til noen tryggere konklusjon, men i grunnen her handler det om å ta en avgjørelse uten at man kan vite sikkert hva som blir utfallet. Det du også snakket om det i en annen podcast, at liksom det med lynsjakkspillet spesielt, liksom de tar beslutning på beslutning, du har ikke tenketid. Da. Men nå kom jeg på, det har vært morsomt å ta det sånn der forskningseksperiment, og liksom sendte inn en lynsjakkspiller og en langsjakkspiller på handletur i butikken, og se om lynsjakkspilleren bare valgte varene sånn rett, så tok kjappe beslutninger på valget, og se om det var på en måte å slå noe ut der. Nei, ja, det er
Det jo det. Og samtidig klart, selv i langsjakken så det jo stort sett at man, som vi ser med Magnus, tar avgjørelse ganske raskt, og så har man den tiden det til å mer gjøre en kontrollvirksomhet. Var det riktig det jeg tenkte på? Var min erfaring tilsier at jeg der må flytte hesten, og så gjør jeg en sjekk? Er det riktig, eller det noe tabbe med det? Og hvis ikke det det, så gjør jeg det. Men fikk du følelse at han brukte mer tid på hurtigsjakken enn han har pleid å gjøre, at han tok flere sånne runder, bare sånn, brukte alle sekundene nesten helt ut? Jeg har ikke sett han gjøre det før, eller det bare meg? Nei, jeg også følte vel litt det, og at det ofte et tegn på at det ikke flyter helt, fordi man blir litt usikker og føler man må ha veldig mye av denne kontrollvirksomheten som man ikke trenger hvis man i toppform, for da man helt trygg på at her flyter alt, og jeg bare guffer på, og ingen grunn til å tvile på at jeg gjør de riktige trekkene her. Mm. Men med en gang man begynner å slite litt, så skjer akkurat det der at man hver gang tenker, ok, jeg må ta en ekstra sjekk da. Og så, hvis man da gjør enda en tab, så forsterkes det enda mer. Og så Magnus har sagt liksom, hvor fort det å rive ned selvtilliten i sjakk, selv om man kan ha vunnet utrolig mange turneringer på rad. Mm. Så liksom, en virkelig dårlig innsats, så alt revet ned, og man begynner igjen å tenke at hvorfor gjør jeg så mye dårlig? Og selv for Magnus, da, helt tydelig det en relevant problemstilling. Mm. Ja, det fascinerende, altså, for skulle tro liksom at man har vært i de situasjonene så mange ganger, men at man blir aldri helt kurert for den der selvtillitsgreia helt oppe på elitenivå. Mm. Altså, sånn, men det jo færreste som snakker om det og sier det, og det ikke alle du kan se det på. Noen kan gjemme seg inn i et lag og forsvinne helt, men liksom, sjakk ser du det så tydelig da, at selvtilliten borte. Og du ser jo som sånn med Nepomniachtchi, hva sa jeg nå? Vi må gjøre vårt beste. Ja, jeg er godkjent alltid. Nepomniachtchi. Det var en som sa til meg, Irina på sminken i NRK, sa, du må ikke gjøre det så vanskelig, det er Nepomniachtchi. Og så kutte litt med alle de SJT-ene på slutten der, det går bra å si Nepomniachtchi. Ja, det høres jo veldig elegant ut. Ja. Og hun la jo veldig elegant sminken jeg var der også. Hun er den proffeste i hele sjappa. Ja. Ja, det tror jeg absolutt. Så. Helt topp det. Mm. Men ja, for deg, så han mistet vel ganske selvtilliten litt? Så, det i hvert fall det jeg ser, men er det at du kan jo at man ga faen, at man bare ga opp midt eksempel? Ja, ga opp. Han mistet nok selvtilliten og mistet troen på at det kunne gå i det hele tatt og vinne mot Magnus i VM langsjakk, og jeg følte jo på slutten der at han nesten ga seg når han tappte særlig det siste, som var helt håpløst. Flott seier var det selvfølgelig av Magnus, så blir det spennende å se da, om han spiller neste gang når han drar opp dette temaet med at han selv føler kanskje at nå det siste gang han orker dette strevet med langsjakken. Ja, jeg skjønte det på han faktisk da han var her også, om det var på eller av, det husker jeg ikke, men at han var sånn, og jeg skjønner det også, fordi det virker som det han synes gøy, å spille mange partier, spille på nett, og så holde et høyt volym, jobbe opp ratingen, mens det der krever jo så sinnssykt med forberedelse og dedikasjon, trening, klokken, form, og du må liksom skru hele livet ditt rundt det i forhold til liksom holde et, være på mange turneringer og bare hygge seg da. Ja, jeg skjønner også veldig godt det, at det ikke det han ønsker å holde på med, og det nok litt opp mot det vi snakket om, vi sa at det lystorientert det han driver med, og det vanskelig å få dette til å bli noe lystorientert og sitte der i mange måneder, og også i den sitsen at man egentlig har alt å tape da, og stor favoritt i det, hvor lysten i det? Og så jo, jeg kan si, et faktum også at det jo rundt denne tronen i langsjakk som sjakkens liksom, historiske største ting Så hvis man ønsker å bli historiens største sjakkmester, så tror jeg ikke man bare kan oppgi den tronen heller, og det det som kanskje blir litt det spørsmålet Magnus må stille seg videre. Liksom. Ok, skal jeg da tenke, ok, jeg har vunnet 5 ganger VM langsjakk, en utrolig prestasjon, og det klart at mitt navn allerede i gullskrift i sjakkens analer, men skal jeg prøve å ta dette 6 og 7 ganger da, som ingen har klart før. Og da må jeg ikke gi meg nå, men faktisk vinne 2 matcher til. Er 5 på rad rekorden? Nei, 6 på rad. Er det Kasparov og Lasker som har vunnet 6 ganger, så liksom,
Da vil han tangere det, og det klart hvis han gjør det, så vil også mange da mene at han den største, fordi han har alle disse VM-ene i hurtigsjakk og, og lynsjakk og historiens høyeste rating og sånt noe, men så lenge han ligger bak med fem, så har han fortsatt dette lille kneppet opp til særlig Kasparov da. Ja, men da vi tilbake på VM-finalen og langsjakk, og det er også sånn som skiller seg ut, så vidt jeg har skjønt, at man bruker så mye tid da, på de forberedelsene, og jeg tenker at han Nepomniachtchi, ja, nå synes jeg var veldig bra. Ja, nå synes jeg, ja, flott. Nepomniachtchi, altså, jeg kjenner ikke han så godt, men jeg fikk et sånt inntrykk at han fyren der er ikke så glad å sitte og terpe. Sånn, han er ikke den Vichy Annan-typen, fikk jeg følelsen, som sitter bare og kan se ned i tabeller, statistikk og parti på parti og bare terpe timesvis hver eneste dag. Fikk liksom inntrykk at han er ikke den type sjakkspilleren, og at han kanskje kom til å falle litt igjen med at han hadde gjort grundig research på kanskje noen få aspekter da, altså for å spille bare på den gode følelsen ellers. Ja, og det tror jeg også at han er ikke helt hans stil. Samtidig synes jeg det interessant, fordi Magnus på forhånd selger alltid litt inn den historien om at han skal ikke vinne i åpningen, og det er ikke det som er hans sterke side. Og hvor jeg må innrømme at jeg i etterkant i år satt litt igjen med følelsen at å ja, gikk vi på det enda en gang at han sa det, fordi at vi ser jo at han er jo faktisk minst like god som utfordrerne i åpningen også, og det er klart han har et meget sterkt team som jobber med dette, og han vet betydningen av ikke komme i trøbbel fra start også. Så neste gang så tror jeg ikke jeg skal gå i den fella enda en gang og si da bare det som Peter Heine Nilsen og Magnus formidler, som jo alltid er at nei, vi skal bare komme levende ut av åpningen, og så skal vi vinne mann mot mann. For egentlig så er Magnus også veldig fokusert, tror jeg, på å få en god start i partiene. Ja, for er det, kan vi si, det er en forskjell på 30 år gamle Magnus kontra 20 år gamle Magnus? Fordi jeg har sett det, om det var han selv som sa det, eller noen som analyser, at det viktigste for han var egentlig, det var ikke noen sånn kjempegrandios stor plan alltid med åpning, det var bare å få ut brikkene i logiske plasser, hvor det kjentes ut at de sto godt. Og så ta spillet deretter. Ja, det er jo den historien vi på en måte forteller oss, og det er ikke usant heller at det Magnus ønsker, eller har ønsket, har vært kamp mann mot mann, uten at computerprogrammen er innblandet, og den forberedelsen man har gjort i forkant med computeret. Men jeg tror nok særlig i VM langsjakk så innser han at det er en så viktig del av dette opplegget, at man kan ikke velge å melde seg ut, da blir man klubba ned i bakken av motstanderen, så når motstanderen gjør dette enorme arbeidet på forhånd med computeret, så må man rett og slett være med på den dansen og gjøre det samme selv, og det viser seg også denne gang at han er helt på nivå, og kanskje litt over det som også Nepomniachtchi leverte i åpningsspillet. Så det er det her med at når det kommer til sluttspillet, så har i hvert fall alle vi nordmenn, ja, da har vi en god følelse. Det er liksom, da er det Manchester United i slutt, det er på overtid på 90-tallet, føles det ut som. Kommer alltid et overtidsmål. Ja, vi er alltid optimistiske. Aftenposten kalte meg jo riksoptimist forrige uke, la jeg merke til. Det var litt trivelig da, for en sånn ny titel. Men absolutt, vi har grunn til å være optimistiske og men hva kommer det at han skal være så jevnt over både fryktløs eller god og kvernete på sluttpartiene, er det tilbake til det her, til volym og tid? For jeg tenker ofte noe det dårligste jeg er på, er at jeg enten vinner tidlig eller gir opp tidlig, og jeg er veldig sjelden i sluttspill. Mm. Det kommer til de her greiene på en måte som du må øve på, eller spilt hundrevis av gang for å skjønne hvor sånn, den løper, ulik fargeløper, eller hestløper, tårn, også disse kombinasjonene her, hvor du en gang vet hva du må gjøre. Mm. Er det kanskje et volymspørsmål også? Ja, sikkert, og det er klart at ferdigheter er en del av det, hvor vi ser at Magnus har på sitt beste kan gjøre 10 perfekte computertrekk på rad, og det er det ingen som klarer å matche, og det er akkurat da det går fra å være kanskje 0,1 fordel til å bli 0,3. Og det er da man liksom får noe å bygge videre på gjennom de 10 nøyaktige trekkene på rad, og ellers så ser det ikke ut som det er noen ting. Og så tror jeg også det er to sider ved han som sportsmann, og det ene er jo liksom at han er så vanvittig oppsatt på å vinne, at han nøyer seg ikke bare med at det ebber ut i remi, og han bruker selvfølgelig sin fysikk også ofte, at han liker lange partier, og så er det jo det at han også
føler jeg aksepterer at det en viss risiko for å tape når man spiller på den måten. Mm. Og sånn livet, og det jo noe de færreste andre aksepterer, fordi man synes det så fælt å tape. At hvis man føler ikke det verdt å gå for seier hvis det en risiko for å tape, da det bedre å bare gå om på remi, men Magnus da tåler faktisk bedre enn de andre å tape, og så vinner han stort på det lengden at han går for seier hver gang. Ja, vi jo, nå har ikke jeg det friskt i minnet, så vi skal ikke ta nok en Daniel Kahneman-digresjon, for den podcasten har nok av det, men der det jo også et sånt stor risikoavers kapittel helt på slutten av boka faktisk, hvor superfascinerende, og det her med hvordan vi, hvis du har en 50-50 sjanse til for eksempel vinne en million, eller en 100%, så 50% sjanse til å vinne en million, eller 100% sjanse til å vinne en halv million, så tar du gjerne den halve millionen, som sikker. Men hvis det motsatt, at du kan tape en million 50-50, eller helt sikkert få en halv million tap, så går vi alltid for en million 50-50. Vi har en veldig forskjellig... Vi sikrer oss på, når det en skal vi si, oppside, og sjanser veldig mye på det risikable da. Mm. Nei, jeg tror i hvert fall Magnus ligger foran mange av de andre når det nettopp til det med å ha et bevisst forhold til risiko og på en måte tåle at det kan gå dårlig med det spillopplegget man har og akseptere det og ikke bare nøye seg med at det remi og man kan være fornøyd med det. Mm, for det det som håper man står for fall og takke nei til remien og skal gå videre og så skal sånn, nei, jeg skal knuse det og så plutselig snur det og da står det som den største tullingen da. Ja. Ja, det gjør jo det, og det jo noe de fleste synes forferdelig bittert, da, at man hadde en jevn stilling og kunne nøyde seg med det, og så ender man opp med å tape og ødelegge turneringen. Men så lenge man tåler det og har psykologien til det, så er det klart at det egentlig bare å utelukke det med å trive og tenke på remi. Og det tror jeg ganske verdifullt, for det noe mange på mange nivåer bruker veldig mye ressurser på under et parti også. Mm. Skal jeg styre mot remi? Skal jeg tilby remi nå? Hva hvis han tilbyr remi? Skal jeg ta imot da? Og sånn og sånn. Og i stedet for bare tenke, ok, det ikke tema for meg i det hele tatt, det med at det kan bli uavgjort. Jeg bare kjører på, og så går det som det går. Mm. Ja, det jo en sportsmannsinnstilling. Sånn kanskje flere slags spørsmål har hatt litt med kampsport. Det veldig lite remier i kampsport. Ja, og det jo vært veldig lite kampsport i sjakken før, må jeg kunne si, at det noe som kommer med Magnus særlig, og som jeg tror gjør at det blir en TV-sport også på en annen måte enn før, og at det har vært veldig mye vennskapelige dueller på toppnivå med veldig mye korte remier, og ikke sant? Det har vært noe for menigheten på en måte, så menigheten har akseptert og tenkt det greit, ja vel, de jo to av de beste, og da det greit, det blir remi bare og sånn, men at man pusher det nå også med å dra ned tenketidene, og når det blir disse korte remien, så ser man også i hvert fall at det en del reaksjoner på det da, at man føler at det ikke sånn toppspillerne burde drive på og bli enige om remi fort. Var det sånn at de har at i turneringen så har man kortere tenketid enn før, og så kryper det nedover hele veien, altså at det blir mer og mer stress? Ja, det får vi jo si, fordi hvis vi går tilbake til da jeg begynte som sjakkspiller, altså på slutten av 80-tallet og begynnelsen av 90-tallet, så var det jo egentlig ikke noe spill med kortere tenketid på høyt nivå, og så kom jo hurtigsjakk etter hvert, og så etter senere enn det også lynsjakken som en mer seriøs øvelse. Så absolutt, både hurtigsjakk og lynsjakk jo ganske nye ting for eliten, og tar jo mer og mer over, og selvfølgelig også drevet av det med nettspill under pandemien nå, hvor det har vært veldig mye hurtig og lyn og lite langsjakk. Mm. Det nesten som skøytesporten, de lange distansene var liksom de jeve i gamle dager. Nå det jo kanskje de korte som blitt... Kanskje et utstillingsvindu? Ja, jeg har også det inntrykk at det liksom 500 særlig som det største på skøyter nå. Da. Og så det jo litt sånn for oss nordmenn at det største jo der vi best. Ja, selvfølgelig. Ja. Men hva tror du skal se i spåkula? Altså, har du noen følelse eller noen større tanker ut som Magnus sin dominans litt sånn i ferd med at han enten som stagnerer eller blir ikke bedre, eller at liksom rett og slett feltet bak han blir bare bedre og bedre som et kollektivt felt og tar han igjen med det forsprang eller på en måte den dominansen han har hatt så lenge nå?
Men ja, det er et veldig godt spørsmål, men han har jo vært langt foran hvis vi ser at han er, når han er på det beste og har en rating på 2880, så er det altså ingen som har vært i nærheten gjennom alle disse årene, og det er ganske fascinerende. Så har det jo vært rett ved at Magnus har tapt tronen fordi han har ramlet kraftig ned fra sitt toppnivå. Men foreløpig synes jeg fortsatt dommen er at hvis Magnus klarer å være på sitt beste, så er han kongen i mange, mange år fortsatt. Og da har jeg jo litt tro på at han nå skal finne litt ny energi også i de som kommer bakfra nå, når det jo nå altså endelig kommer en ny generasjon yngre spillere anført av Firouzja, som skal virkelig puste han i nakken og prøve å vippe vår mann av tronen. Mm. Ja, det blir spennende. For er det, kan du huske av sjakkhistorien at liksom, hvis du har de som har vært Carlsen sine rivaler nå, så tar du liksom en av de andre store mesterne eller store vinnerne gjennom tiden, altså, har de alltid styrkeforholdet til de som har vært liksom, rival nummer 2, 3, 4, alltid vært det samme på en måte? At det er veldig lite skifter hvis de spørsmålet gir mening, da, at hvis det er noe som skal ta Carlsen, så må det være noen vi kanskje ikke vet om som vi har sett ennå. Mm. Ja, det er også et godt spørsmål. Det er klart at vi har jo ikke ratingtallene før 70-tallet, og derfor er det klart at når vi snakker om den gamle tiden, så blir det mye synsing. Hvem var egentlig den nest beste, og hvor overlegen var mesteren og alt dette her? Det kan vi finne like mange meninger som sjakkeksperter om de temaene. Men hvis vi ser i moderne tid etter det, så er det klart at Karpov var klar verdensener, og så kom Kasparov, og så var det jo egentlig duellen mellom disse to, Karpov og Kasparov, som liksom også drev Kasparov til de historiske nivåene han oppnådde, at han hele tiden måtte være bedre enn Karpov, som han også har understreket selv Kasparov, var liksom det helt avgjørende for ham. Etter det er det jo et lite intermezzo etter Kasparov, men egentlig så er vi nesten i Magnus sin tid da. Og det er jo igjen litt tilbake ved dette, at det er så få sjakkmester egentlig som er litt fascinerende, og da snakker vi om Karpov som ble verdensmester i 75 rett etter Fischer, og så er det egentlig et veldig kort løp før vi er ved Magnus, selv om han er født så sent som i 1990 da, som overtar tronen og nå da forhåpentlig skal få en ny utfordrer da, som kommer og det har jo vært så mange det har vært snakk om, og jeg husker Henry Carlsen sa en gang til meg at nå blir det spennende å se med Levon Aronian, og ja. Da var liksom han som skulle den verste, så ble jo det aldri noe av, og så har vi hatt andre, og så hadde vi Caruana selvfølgelig som nesten tok tronen som taper og så faller langt tilbake og ikke virker som å være noen stor trussel lenger, og så får vi se da med de andre, men det er klart Firouzja virker veldig spesiell som passerer 2800 rating som 18-åring virker jo som han har en veldig kurs mot tronen, men selvfølgelig han kan også bli banka ned sønder og sammen av vår mann i neste VM, og det er slett ikke sikkert han klarer å reise seg etter det, for det ser man jo også at disse VM-langsjakkene, det er forferdelig å tape i det, og veldig mange klarer ikke å komme til hekten igjen. Ja, for han har jo egentlig, Carlsen aldri hatt en, skulle si, en langvarig rival. Nei, det er absolutt det at han var jo verdens beste gjennom flere år allerede da han ble verdensmester. Så det er klart at det er litt spesielt, men han føyk jo bare til toppen av listene og var der allerede som ja, han var vel allerede som 19-åring, han tok tronen verdens som nummer 1 på rankingen, så er det klart hans stjerne har vært helt fantastisk og som du sier, dominert voldsomt i 10 år. Nå var det du har spilt mot Carlsen igjen? Ja, absolutt. Jeg har spilt mot Magnus i hurtigsjakk, og en gang i langsjakk, så jeg vant mot han også noen ganger i hurtigsjakk, og en gang, da var han til og med ganske flink, det var NM i hurtigsjakk 2003, hvor jeg faktisk vant mot Magnus og til og med vant turneringen, og da var jo Simen Agdestein og flere med, og jeg husker Magnus vant mot Simen allerede da, så han var en god spiller, men så selvfølgelig etter det så overtok han jo fullstendig, og vi spilte mot hverandre en gang i et NM langsjakk etter det, og da ble jeg fullstendig feid av brettet, så
Det kan man sikkert google opp på Chess Games eller sånne steder hvis man vil se det, men da ble jeg... jeg mener han offret tårn mot løper eller noe sånt. Og, ja, jeg satt der, jeg ble helt feid av brettet. Ja, for det er det... Det der har jeg også tenkt på, sånn der, sånn intimiderende sånn offerspill med tårn mot bonde, løper, hest i den kategorien der. Da, og du vet at den andre spilleren er enten veldig sånn talentfull eller veldig god, så begynner du, da blir du jævlig satt ut. Ja, ja, jeg visste jo den jeg satt meg til brettet, at dette kan jo aldri gå bra. Ikke sant? Så da var jeg virkelig den utpekte taperen i det partiet, og når jeg da i tillegg fikk noe sånt i fleisen, da skjønte jeg hvilken vei vinden blåste. Det var ikke lett å styre en trimi der. Nei, det var ikke lett å styre mot det der. Nei, vi skjønte jo det ganske tidlig at han var en utrolig kapasitet. Altså, så, For det var noe som ble snakket om liksom, på sjakklubben, og at dette her kan bli stort? Ja, når han gikk det år, han gikk vel 1000 ratingpoeng opp ett år fra å være begynnernivå, tror jeg, med under 1000 i rating, så var han ett år senere vel omtrent 2000 i rating, og det som er mesternivå for voksne, vil si han blant de aller beste voksne spillerne, og det tror jeg er helt unik utvikling på ett år. Mm. Så da, klart, da la jo alle merke til han, og så fortsatt stoppet han jo ikke der heller, men avanserte jo nok så raskt videre mot å bli stormester som 13-åring, og da var han jo allerede en internasjonal stjerne også. Selvfølgelig litt også fordi han var fra vår del av verden, hvor det jo er litt sånn, fortsatt er litt sånn sug etter vestlige mestere som kan ta opp kampen med det gamle Sovjetunionen, og nå også etter hvert India og Kina. Det er jo ikke det litt av essensen i Queen's Gambit også, at det var mer som stod på spill her enn bare en jente mot en eldre mann. Ja, ja. Så det har jo vært dette med Fischers basket og hele den tematikken der har jo også vært absolutt en del av bakteppet, hvor det jo ble sagt at Sovjetunionen skulle vise sin intellektuelle dominans på sjakkbrettet og sin estetiske dominans i balletten. Mm. Og da hadde de da Bolshoi-balletten, og så hadde de da verdensmesteren i sjakk. Ikke sant? Men, altså, for det er jo litt sånn nytt av sjakken og idrettens verden, at man hjelper hverandre og er læremester for hverandre og tar inn elever og har et lærer-elevforhold på tvers av liksom, både Vesten, Østen, nasjoner, rivaler. Så for eksempel, var det problematisk da at Kasparov tok Carlsen under sin vinge og skulle lære han opp? Eller? Fordi at det her var jo Østen-Vesten... Ja, man kunne jo tenke det, men jeg kan ikke huske noen reaksjoner den gangen fra dette med Kasparov, og det ble jo sagt at Magnus den gangen også kjøpte en svær database av Kasparov, vel for et syvsiffret beløp, tror jeg, som var da de trekkene som Kasparov hadde igjen ubrukt da han la opp. Yes. Åpningstrekkene, de hemmelige åpningstrekkene som han ikke rakk å bruke før han la opp i 2005. Og det samarbeidet som var der da, som jo strandet veldig fort fordi Kasparov hadde en helt annen tilnærming og ønsket en mye tøffere treningsmetode med mindre spilling og mindre lystbetont og mer strukturert med hva man skulle jobbe med, og da var heldigvis da Magnus og hans familie modne nok til å skjønne at det var ikke noe for Magnus, og de avviste det, og Magnus fortsatte ferden videre mot å bli nummer en. Jeg trodde de hadde et sånt langvarig samarbeid. De hadde nok litt sånn sporadisk at de snakket med hverandre, men det formaliserte samarbeidet hvor Kasparov mer skulle være trener, det ble veldig tidlig avviklet fordi det rett og slett ikke var noen god match med Kasparovs treningsfilosofi mot Team Carlsens. Ja, gir jo mening sånn sett da. Det fordi, var ikke det også litt av det, eller var det Kasparov så at Carlsen kunne trenge, eller var det liksom han manglet for å ta en av de siste stegene som vi snakket om i starten, og så var det type det her med for eksempel forbedre sin indre mentale database med åpninger og sånne type ting, kjente situasjoner? Ja, jeg tror absolutt alle sånne teoretiske kunnskaper at Kasparov så på vår mann som en uslepen diamant som han da skulle polere og få selvfølgelig æren for det også da, og ha frembrakt denne mesteren, så han skulle absolutt
polere ham i tekniske slutspill og i åpningsspillet og få han virkelig fit for fight i alle faser. Og så kan man igjen lure på da, ja vel, men hvordan hadde det gått med den poleringen? Da hadde det blitt noe av det samme som er problematikken med en del av de andre, at de polerer så mye av sine trenere at de ender opp med å miste den selvstendigheten som man også trenger for å finne opp nye ting og ikke bare løpe til treneren og si ja vel, hva skal jeg gjøre i neste parti? Hvilken åpning skal jeg bruke der? Hvilke systemer? Hvilke slutspill skal jeg sikte meg inn på? Sånn, men at man tør å gjøre nye ting, og noen ganger blir det sikkert dumme ting også, men det er det man må våge for å finne nye veier. Og så må man lære også av feil, da. Det er jo, jeg har jo virkelig lært det the hard way når det kom til skolematten. Ja. Jeg spilte en sjakkturnering oppe i Rykken oppe på 90-tallet via heldagsskolen her oppe, og da kjempet jeg meg mot alle odds til finalen der, da. Og da hadde han motstanderen min, han hadde jo rushet seg gjennom hele turneringen på skolematten, for jeg vet ikke om det her, det var litt veldig rart, for man skulle jo tro at skolematten var noe du første lærte på sjakkskolen, eller på heldagsskolen, men det hadde jeg hadde ikke sett det før. Jeg tror ingen, åpenbart ingen av de andre barna hadde sett det heller, så dette her vet jeg ikke om det var liksom på en måte noe, hvor nytt det var, jeg aner ikke, men så hadde jo faren min sett han spille alle partiene og rushet seg gjennom det her, og så var han på bensinstasjonen for å levere noen tippekuponger, i rett før jeg skulle da i finalen, så bom han på tidspunktet, så da han kom tilbake til turneringen da, så hadde jeg allerede begynt. Så han kunne ikke fortelle meg om det her, det må du passe på den skolematten, det er sånn da, løper og dronning, så jeg røker på den jeg også selvfølgelig. Ja. Og rett i andreplassen der, og litt forsmedelig avslutning på turneringen da. Nei, jeg drev jo veldig mye med å arrangere barnesjakk gjennom mange år egentlig, og jeg husker også det var noen som hadde den teknikken at de rydda opp utrolig raskt etter at de satte sjakkmatt. Så med en gang så satt de dronningen og sjakk mat, og så var ferdig, og Mozart fikk summa seg, og så var oppryddingen ferdig, og så var det ingen, hverken dommere eller motspiller, som egentlig rakk å summe seg og sånn, men det ble noe, man kunne ikke gjøre annet noe antagelig, og tenke at ja vel, der ble det seier for den ene, så men egentlig har jeg jo holdt på vel så mye med det med å arrangere barnesjakk, arrangere sjakk, organisere sjakk, som det å spille turneringer, og det har jo vært helt sikkert også litt grunnen til at jeg endte opp i det jeg gjorde med å prate om sjakk på TV og sånn, og som jeg jo føler absolutt er en av mine styrker i den rollen, at jeg ikke bare kan snakke om trekkene og sånn, og egentlig er det mange som kan prate bedre om alle dype ting som ligger i trekkene enn meg, men at i totalbildet så er jeg en del andre ting å komme trekkene med også. Ja, definitivt. Jeg synes det er helt perfekt i det der NRK-settingen der. Både som forklarer til meg som kan litt sjakk, og så gå gjennom alle de, skal vi si, håpløse forslagene som kommer inn, og så kan vi se hvorfor det spiller dårlig med 3-4 trekk fram i tid og sånt. Da. Så det er veldig superbalansert, og det er også det jeg glemte med den pila i sted. Er det en NRK-oppfinnelse det? Ja, det er en NRK-oppfinnelse. Det er vår produsent Reidar Stjernen da, som fant på dette konseptet, som jo er dels pila og dels sosiale medier selvfølgelig, og dels dette med å ha en kjendisgjest i panelet hver gang også. Så jeg tror alle de elementene er veldig viktige, altså hvis man tar ut noe av det, så klart vi har flere bein å stå på, men jeg tror med en gang man tar ut et av elementene, så tror jeg vi mister veldig mye, og det kan man også kanskje noen ganger erfare, hvis vi for eksempel har sånn at engasjementet synker og det blir mindre sosiale medier og mindre engasjement fra folk, så merker vi med en gang at sendingen også mister litt av den piffen den har når det er på topp. Ja, gjør det da. Ja. Ja, jeg tenkte jo på da, for VG og alle de andre som jeg har sett, de opererer jo også med stockfish, eller var det litt blanding av stockfish og Houdini før, men alle gikk da på prosenter, på liksom, hva er prosenten for at vinner, taper, uavgjort, remi da. Mens den pila gjør det jo så mye smudere og er på en måte en kalkulering av alt det her på en litt smartere måte, synes jeg da. Det er jo noe som folk som ser på har veldig mye synspunkter på dette med hvordan skal man bruke computerprogrammene inn i sendinga og den teknologien der, og jeg sitter jo ikke med noe fasit på det, men det jeg er ganske opptatt av er at man må passe på så det ikke blir for mye også. For eksempel så er det klart at man kan vise på skjermen hvilke trekk som er de beste, og det er det jo noen andre kanaler som gjør også og viser det.
Og samtidig, selv om det vil være selvfølgelig en viss spenning i det å vente liksom, klarer Magnus å gjøre det trekket som står der sånn, så mister vi da den muligheten til å spekulere sammen i hva er trekket nå da? Er det faktisk å spille hesten som Bodil i Kyrksæterøra tror? Eller er det Håvard på Brumunddal som har riktig trekket med bonden på kanten? Ikke sant? Og det der har jeg tenkt på er litt sånn interessant tematikk opp mot samtiden, også det med at man får en del teknologiske muligheter, men det er ikke gitt at man bør benytte seg av alle sammen. Og det så vi også der med tenketiden nå i VM, med en gang man fikk disse digitale klokkene med mulighet for tilleggstid hver gang, så kastet man seg over den muligheten. Men nå har man da valgt å gå tilbake fordi man sier at det var ikke egentlig noe positivt grep. Ja, vi fikk muligheten, vi har muligheten, men vi bør ikke benytte den. Men hvilken tilleggstid på hurtigsjakk? Nei, i langsjakken har det vært sånn at der har man 30 sekunder ekstra per trekk. Ja. Og det gjør jo da at man mister en del av det drama som er rundt med at man kan komme ned på null egentlig, fordi man alltid har det halve minutt i bakhånd, og ja, nå har man da droppet det igjen og sier at dere disponerer tiden som dere vil, dere har 2 timer på 40 trekk, og man kan da ende opp med et halvt minutt på de siste 10 trekkene, da, hvis man har brukt 1.59,30 på de første 30. Jeg tror du har helt rett i det, den nerven i studiet der, når man ikke helt, når man må prøve seg fram, akkurat som man er som sjakkspilleren også må gjøre, så må man prøve seg litt fram, hva er det beste neste trekket? Og det har vært et sånt problem hos dere i studio, at folk har med seg en liten skjerm ved siden av, og gjerne, jeg vet ikke om det er å ha ren interesse at gjestene kan sitte og kikke på hva som er neste stockfish-trekk, eller om de har lyst til å fremstå som smarte, jeg vet ikke. Ja, det var faktisk interessant, for det var mye mer de første årene. Okay. Og det tror jeg hadde å gjøre med at folk nettopp følte det at nå vil jeg ikke sitte i studio og dumme ut. Ikke sant? At jeg vil ha den lille sjekken med at jeg sier noe som stockfish også er inne på, og da har jeg et veldig bra forslag og sånn. Og så er det som du sier at det blir liksom litt å ødelegge moroa, fordi at vi sitter der sammen og spekulerer, og det er ikke sånn at vi skal ha masse hjelpemidler heller og sitte med fasiten, og det blir ikke noen menneskelig dialog rundt det. Men nå de siste årene har jeg opplevd at det er veldig lite av det, og det tror jeg fordi folk har sett på surf selv, og vet at det er ingen som kommer dårlig ut av det, og uansett om du foreslår det dårligste trekket på sjakkbrettet, så gjør ikke det noe heller, og vi tar det med et smil, og de som sitter i stua hjemme også, det er ingen som tenker at noen er dumme fordi de kommer med dårlig sjakktrekk liksom der, og ingen grunn til bekymring. Men var det på et tidspunkt du måtte kjefte litt på en gjest også for at det ble for mye skjerm, eller? Ja, jeg har gjort det noen ganger opp igjennom, at jeg har sagt fra litt liksom at du legger bort den nå da, fordi at det er liksom, la oss heller kose oss med å se på dette sammen, og at vi er i sånn sett i samme posisjon som de som sitter i godstolen, ikke sant? Vi ser også det de ser, og vi har ikke masse andre greier som vi diller med, og jeg mener jo faktisk at vi har klart å få det med å lage et program sammen med publikum til, på en måte som veldig få andre har gjort, nettopp at vi har det fellesskapet og den utvekslingen også med Twitter og e-post og sånn også, som gjør at vi hele tiden har en dialog og føler at vi gjør det sammen. Ja, helt enig. Også, men det har vært litt annerledes med og uten publikum. Blir det et annet program? Ja, jeg er ikke så veldig, jeg merker ikke det så mye faktisk, men det er riktig som du sier at når det ikke har vært korona, så har vi jo hatt publikum i studio de siste årene. Nå er det jo så mange år med korona, så man glemmer jo nesten hvordan det var før, da. Men faktisk det den gangen, ja, det er merkelig da, ikke sant, at jeg har en datter som er 4 år, og det begynner å bli sånn, var det en tid før korona i det hele tatt? Halve livet har vært med korona og sånn, men nei, man kan påvirkes litt, og det gir noen muligheter selvfølgelig, og både få noe feedback fra publikum og snakke med publikum og sånn, men vi har jo så stort publikum hjemme i stua, så det er jo liksom vårt absolutt fremste publikum, alle som sitter og ser på. Så rart ikke noen av de andre, skal vi si, har liksom kopiert modellen på sett og vis for å konkurrere liksom med NRK? Ja, og det har jeg tenkt på, men samtidig er klart, si for eksempel TV 2 da, og TV 2 Sport
som sender på en nisjekanal, de har et helt annet publikum enn oss. Mm. Og derfor så tror jeg de i større, mye større grad henvender seg likevel til, til menigheten blant sjakkfolket. Okay. Og derfor kan det godt hende at det helt riktig at de har et opplegg som mye mer fokusert på hva trekkene og hva computervurderingen og alt sånt nå. Og så det kan være litt sånn de har et annet publikum og derfor bør de ha et annet opplegg og kanskje er deres opplegg også det riktige for deres publikum selv om det ganske forskjellig fra det vi gjør. Mm. Nå ser det ut som TV2 virkelig tar opp kampen med NRK her. Det har jo vært litt, vært heftig mye sosiale medier og twitteringer og, om at Tosca er nå den nye sjakkeksperten på TV2. Mm. Hva tenker du om det da? Nei, jeg synes jo det er en veldig krevende sak og et krevende valg av TV2, men det er klart at i utgangspunktet synes jeg jo det er jo flott at han får en ny sjanse og at TV2 gir ham en ny sjanse også til å vise seg på en positiv måte. Men samtidig er klart, jeg skjønner jo alle de som reagerer og føler at dette er noe han da får fordi han er blitt kjent gjennom alvorlig kriminalitet, så får han muligheten som mange som er på høyere nivå ikke gjør. Så min konklusjon har vel egentlig vært at hvis man nå skal gjøre dette og ha han med der, så tror jeg Man kan ikke stikke det under en stol at det er grunnet hans bakgrunn som kriminell, at det er derfor han er der. Ja, ikke sant? Ikke sant? Folk har ganske god bullshit-detektor, så du kan ikke late som at han er der fordi han er så god i sjakk. Så god er han ikke. Nei. Så da må man på en måte si, ok, det er derfor du er her, det er det som er tematikken, at du er kriminell og straffedømt, og da må man på en måte ha en samtale rundt det, tror jeg. Ok, hva hadde sjakk å si for deg under soning? Hvordan kan sjakk brukes i fengsel? Sjakkforbundet har jo også et prosjekt som handler om sjakk i fengsler, og at det kanskje kunne være en inngang da, som er liksom å få inn et perspektiv fra en som har sonet og sonet under denne sjakkboomen og hva det har betydd for han. Men det er klart, det er veldig krevende å gjennomføre et sånt opplegg uten at mange vil sitte igjen med følelsen nettopp av at ja vel, dette var ikke riktig på en måte. Og det er nok litt også fordi jeg tror mange opplever at det er litt en ære også å bli spurt om å stille i noe sånt. Mm. Så det er klart at, liksom, at du får den hederen, og så mange skulle ønske å sitte der i den stolen, og så får han den hederen der. Det er mange som føler at det ikke er riktig. Jeg ser det for meg som TV2-sporten-finn der sier, ja David, er det viktig å kapre sentrum, akkurat som du må inn og kapre sentrum av Nokas rane der? Er det noen paralleller der som er verdt å... Ja. Det er veldig spesielt. Ja, så de skal tråkke veldig riktig i sånn sett når de har hele den dialogen også, men jeg tror absolutt at en nøkkel i hvert fall er at det ikke bare blir på en måte kosepraten, men at man må stå for det som er årsaken til at han er invitert, og jeg er veldig vanskelig for å se for meg at man på en måte kan si at ikke det er den relevante grunnen til at hans navn dukker opp, at han er kjent fra Noka-saken og alt som skjedde der, så Jeg synes det er vanskelig. Det er en fast sjakkekspert. Jeg kunne skjønne hvis han var gjest, eller et eller annet sånn type, at du får noen aspekter med de tingene du nevnte. Men er han ikke sånn blant de 500 beste sjakkspillerne i Norge? Eller sånn, jeg vet ikke om han er det heller. Altså, men han var jo kjent en gang på 90-tallet. Han ble jo kjent i ettertid, da, fordi han hadde et parti som sto i Aftenposten på 90-tallet, og var en av de mest lovende vel under 15 år da. Mm. Rundt 90 eller litt etter det. Men samtidig, jeg synes ikke... Man kan absolutt ikke klandre han, synes jeg. Han får jo spørsmålet fra TV2 om dette er noe han har lyst til å stille opp på, og han har gjort opp for seg og sonet, og selvfølgelig skal han kunne benytte seg av den muligheten også, men det er klart at mange vil føle at dette er hva er det TV2 driver med når de inviterer ham, og hvilke vurderinger er det som er gjort rundt det at
det nok så åpenbart er fordi han har blitt kjent gjennom dette dødsranet, at, at han ender opp med å sitte der i stolen. Så tror jeg også det er noe med dette bruken av ekspert, som er litt sånn, ikke sant? At, og det er jo noe som gjelder alle medier egentlig, at man, dette med ekspert slynges jo ut virkelig i hytt og vær. Mm. Så det er vel mest riktig å si, vil jeg tro, at han er der som en gjest, sånn som vi også har hatt gjester i vårt studio, som er på vanlig eller... eller lavt nivå, gjester som er kjente og som har en interesse for sjakk. Men så er klart det problematiske på en måte at han er blitt kjent på den måten han har gjort, som skiller han fra andre kjendisgjester som har interesse. Ja, det er akkurat det du sier. Jeg er veldig enig i hele vurderingen eller oppsummeringen av det hele der. Og det er at, liksom, at vi har en sjakkinteressert som har vært veldig god i sjakk i sin yngre år, veldig interessert i det. Men er det nettopp av sin bakgrunn å være en kjendiskriminell, og da skal kaste glans over? For så det er jo, er det det skal liksom gi programmet merverdi, at du har en sånn type fast sjakkekspert inn der, som på en måte er, ja, så jeg tror bullshit-detektoren går også de aller fleste der da, som du sa i sted. Ja, og så er det vel sagt at det første omgang er det et par ganger, men samtidig er det liksom signalisert også at det kan godt hende bli mer, og det er det som er litt vanskelig å skjønne, hvordan det skulle ende opp noe mer, annet enn at da det skulle være litt å spille på den fascinasjonen man har, men TV2 selvfølgelig sier de at de har gjort en veldig grundig jobb gjennom ett år, og de har snakket om han et antall ganger, og de vurderer ham da som en tydeligvis en veldig god formidler og veldig egnet til å prate da om sjakk på TV, så... Men sånn sett så må jeg si at jeg ønsker jo ham alt det beste og håper det blir en fin opplevelse for han, men at jeg også absolutt har forståelse for at folk reagerer på det og føler at det får på en måte være grenser for hva man skal få ut av og ha fått en sånn alvorlig straffedom i Norges historiens mest alvorlige ran. Og en som spurte meg en gang... hvis du kunne spilt sjakk mot Breivik, ville du takket ja? Hvis ingen fikk vite om det. Ville du takket ja? Ja, spille sjakk mot Breivik. Altså, i utgangspunktet må vi jo alltid tro på den menneskelige dialogen og mulighetene som ligger i det, synes jeg. Så det er klart i den grad vi ville tenke at ja, kanskje kan det bidra til noe positivt og Breivik også er et menneske med verdi som alle oss andre, og vi skal ikke gi opp han heller, så vil jeg ikke liksom, ha noe prinsipiell innvending mot det, men det er klart at jeg ville jo gå mange runder før liksom, ville jeg tenke ok, det er en god avgjørelse, det kan komme noe ut av det, og at man ikke bare ender opp med å bli en brikke i et eller annet spill der, for det er jo det man fort selvfølgelig kan ende opp med å bli. Ja, men jeg har en god tanke der, og jeg er på linje med det der. Det blir spennende. TV2 har ikke vært bort på deg, altså. Nei, jeg har aldri vært noe... Skuffende lite tilbud der ute, er det det? Ja, det var en gang jeg liksom ble ymta litt frem på om Farmen kjendis, og da... Nei, jeg tror ikke det, altså, at det er noe for meg. Men nei, da, jeg... Har du bra markedsverdi der ute, og da er Farmen kjendis her på banen? Nei, jeg vet ikke om det hadde blitt noe av, altså. Det var bare en sånn rask sondering et år som jeg sa at nei, jeg tror ikke 6 uker på Finnskogen, eller hva det var, er veldig, veldig aktuelt. Jeg har andre forpliktelser med jobb og familie og alt mulig, men... Nei, jeg trives veldig godt. Jeg har jo vært heldig som har det jeg har, og at det er også så sporadisk, ikke sant? Så jeg har den lille innsatsen jeg har på TV, og den kan jo forstått være hektisk og sånn, men så er det jo lenge til neste gang, og da går jeg tilbake til min vanlige jobb da nå i flyktninghjelpen og stå på der, og så blir det sikkert et nytt litt avbrekk igjen til høsten. Men også, det er jo de tingene mange tror, at du kanskje er sjakk-kommentator på heltid. Jeg vil tro at du er liksom Norges sjakk-ekspert, skal vi si, ansikt utad, mer eller mindre. Da. Og det er vel sikkert mange som antar at sjakk er liksom ditt levebrød også. Ja, jo, det er nok det, og jeg også merket meg det noen ganger, at jeg tenker, hva tror de jeg gjør egentlig resten av året? Sitter de på en kott for kringkastinger liksom, og finleser resultatlister, eller... Og du og Atle har en sånn lite kontor innerst. Ja, nei, nettopp. Nei, da, jeg er jo advokat, jeg er jo bare...
sjef I advokatfirma I mange år, før jeg I fjor da, under pandemien bytta litt terreng og ble leder av internrevisjonen I flyktninghjelpen, som den største norske humanitære organisasjonen med 16 000 ansatte over hele verden. Det har du snakket om, jeg tror det var vel en podcast med Nordea, hvor det ble litt sånn juristnerdeprat, men det var, jeg synes det var interessant da, og da snakket du jo litt sånn, om det var noen likheter mellom juss og sjakk, og der hadde du liksom litt tanke på både det her med sånn, det her må være retten forberedelse, så det en del like aspekter der. Absolutt, og noe som veldig likt jo dette med å studere dommer, som man må gjøre mye som jurist da, eller I hvert fall som advokat, kontra det å studere mesterpartier, for der også det jo I rettspraksis, så det jo ikke så veldig, de fleste dommer jo ikke så veldig interessante. De handler bare om det som skjedde der og da. Det interessant for de som var involvert I saken selvfølgelig, men har ikke noe større betydning utover det. Og så det da noen avgjørelser som har en mer prinsipiell betydning. Og det jo akkurat som Magnus Carlsen studerer de tusenvis av mesterpartiene som kommer hver uke. Mm. Pløye gjennom, og på noen sekunder kan han se at der var ikke noe nytt, og ikke der heller, og ikke der heller. Men så I nummer 79, så finner han et gullkorn fra Skripsjenko da, hvor han skjønner at hun har studert dette med sin trener og sin computer, og derfor dette nye 14. trekket, tårnet to opp, det en ny idé I Bogo Indisk, som han da noterer seg hjernebarken til en senere anledning. Ja, for det sånn, man kan virkelig dra nytte av det av å lese opp på andre dommer og få et, skal vi si, bredere grunnlag på hva som gjort tidligere for å kunne treffe bedre, eller for å kunne lese rettssaken, jeg vet ikke. Ja, absolutt. Det jo gjerne det man gjør som advokat, jo liksom å prøve å finne fram til de rettslige kildene som skulle tilsi et godt resultat for din egen part I saken. Så, og det kan jo være lovteksten selvfølgelig som det aller viktigste, men så det jo også andre kilder da, for eksempel dommer og særlig dommer fra Høyesterett da, som kan anføres da, som man sier, brukes til fordel for din klient, for å så overbevise dommeren om at det riktige resultatet I denne saken da, at denne veien over naboens eiendom må kunne bygges, eller her det rett på uføretrygd, eller hva det skulle være. Mm. Jeg har jo en advokatkompis som sa at I starten så var det veldig sånn at han var redd for å komme I sånne situasjoner hvor han ikke visste hva han skulle si, at du ble litt sånn, følte du måtte bare dikte opp ting på stedet, at han hadde lært seg et par teknikker på hvordan han skulle komme seg ut av vrine situasjoner. Det var litt interessant. Ok, ja. Ja, nei, man, det jo litt sånn selvfølgelig rettssaken også jo absolutt et spennende kan si, slags skuespill, hvor man har forskjellige roller, de involverte i salen. Men sånn sett så det jo ved vei sende dommeren alltid som har det avgjørende ord, og det sies jo egentlig at det man gjør I retten har jo, når alt kommer til alt, ikke så stor betydning som kanskje man liker å tro, og som advokatene liker å tro, og som man tror etter å ha sett på TV, særlig fra amerikanske rettssaler. Jeg har ikke til å si det. Så det likevel, det sakens faktum, og det dommerens vurdering av det, og så kan advokatene bidra litt med å belyse det, og trekke fram forskjellige paragrafer og slikt da, som de mener de mest relevante. De sier jo det om eiendomsmegler, da. Ikke det sånn at det ofte sånn det programmet hvor de skal gjette også hvor mye verdien på en leilighet eller hus der også, den svinger jo voldsomt. Ja. Altså, den blir jo kanskje solgt innenfor en sum den vil bli solgt for uansett. Da. Ja, nei da, drevne advokater vet I hvert fall at man kan aldri, det må være nøye med å si at man kan aldri garantere noe resultat, selv den sikreste sak trenger ikke være sikker I det hele tatt når den går til retten, så derfor også det en god regel å prøve å finne en løsning med motparten framfor å dundre på til domstolene og potensielt med svære kostnader da, for den som taper. Så Magnus Carlsen ville ikke gått inn for mange forlik her sammen med advokat, sannsynligvis? Nei, han ville nok kanskje ikke gjort det, og det noen som selvfølgelig litt mer ivrig enn andre på å gå I retten, men jeg tror alle de som flinke, de veldig oppsatt på å finne løsninger og
Særlig hvis man driver for vanlige, med just for vanlige privatpersoner, så er det klart at det er liksom viktig å ta inn over seg risiko nå relatert ved at det går dårlig, så det gjelder å finne noe man kan leve med i stedet for. Det var det som var interessant i den praten du sa der, at det som kan si en parallell mellom sjakken og justverden er jo ofte i rettssalen eller i saker hvor du skal som forsvarer at du må ofte finne eller forbedre ditt svakeste punkt, finne ut hvor er det liksom du kan bli angrepet, og det er jo kanskje en sånn myte med sjakken, også at man tror at hele tiden handler om å tenke 12-15 trekk fram i tid. Den andre på siden av bordet har liksom kalkulert ut alle metodene sine, mens det den andre kanskje gjør, som er bedre enn det, er at de egentlig bare forbedrer posisjonen sin trekk for trekk, og får liksom inn brikkene sine mer og mer sentralt, dekker mer og brettet, tar bare over spillet sånn sakte men sikkert som et virus. Da. Ja, absolutt. Og jeg tror det med å forbedre sitt eget svakeste punkt er jo en veldig flott regel, og det er jo det som ofte kjenner, eller skiller de beste og de litt svakere, dette med profylaktisk spill, og at man ikke bare tenker på egne muligheter, men også litt på hva motstanderen kan gjøre, og hvordan man kan stoppe det. Så helt klart at det er liksom nøkkelen til fremgang, tror jeg, å begynne å tenke også på motstanderens trekk. Er det noe som setter deg mer, i hvert fall ingenting som setter meg mer ut enn at motstanderen bare flytter kongen et felt ut av det blå? Da tenker jeg, oi, her er en god spiller. Ja, Hvorfor gjorde han det? Ja, jo, nettopp. Nei, men hvis man får et veldig overraskende trekk mot seg, så kan man jo veldig ofte bli satt ut av det. Så det er klart at det også ligger vel litt av dette med å klare å forutse motstandsjekk, og hvis du klarer å forutse det hele tiden, så ligger du veldig godt an til å vinne. Ja, det der, jeg liker ikke det der sånn... Det er det ene som skal vi si som er litt relaterbart der, da. Men det er også det der med å håpe, det kan du sikkert kjenne igjen fra rettssaker, men håpe at motstanderen ikke gjør sitt beste trekk. Altså for jeg går ofte inn, når jeg gjør sånne lange partier, så går jeg inn og bare sjekker den analysegreia på chess.com, og så sjekker jeg, oi, hvis jeg gjør dette og han gjør dette eller dette, så ja, det er ikke sikkert han ser det beste trekket der, jeg tar sjansen. Da kan du banne på at motstanderen kommer til å gjøre nettopp det du håper at han ikke skal gjøre, så du kan aldri, det er veldig sånn tabbe, er det ikke det, å bare kalkulere med at han ikke skal gjøre sitt beste trekk. Ja, det er veldig dristig, og det er vel det man da må gjøre hvis man er i en situasjon man vurderer som håpløs, egentlig. Da kan man begynne å tenke sånn, ok, jeg ser at jeg taper veldig fort da hvis han gjør det riktige, men nå må jeg bare håpe på det. Men ellers så tror jeg absolutt det er veldig grunnleggende at man ikke prøver, men at man alltid tar utgangspunkt i at motstanderen finner det beste trekket, og så spiller ut fra det. Ja. Og snart på tid, skal vi begynne å runde av snart, eller? Ja, flott. Ja. Vi kan jo ta og avslutte med... vi er liksom på sparket sikkert for deg det her, da, men det har vært gøy å høre om vi skulle lage en artig topp 5-liste. Topp 5 morsomme åpninger, eller morsomme triks i åpningen, eller da tenker du sånn liksom... Kanskje generelle prinsipper, ikke nødvendigvis. Ja. Kanskje sånn, ikke trenger ikke være King's Gambit, men kanskje 5 ting du bør være nøye med helt til mellomspillet og sluttspillet. Ja, fint. Ja. Skal vi gå gjennom det? Hva er, jeg har noen, skal jeg se om jeg kan fylle på lista etter hvert, men topp 5 da, skal vi si do's and don'ts? Ja, fint. Ja, skal vi teste, hva vil du sette som nummer 1 på når det kommer til åpninger i sjakken? Ja, det viktigste det mener jeg er å få brikken i spill. Så det er liksom det, på alle nivåer det mest fundamentale å få brikkene, og det kalles jo ofte på utvikling på fint. Da. Og da snakker vi da ikke bare få banka ut alle bøndene, men altså få ut offiserene, ikke sant? Ja, nettopp. Ja. Og tvert imot, nei, nettopp, bøndene er ikke så nøye, de står der de står, og vi trenger ikke kaste bort trekk med de, men å få de mest verdifulle brikkene i spill, da, den arméen av offiserer som skal avgjøre spillet til vår fordel, det er den vi må få sving på. Og det er jo der man ofte ser at ferske spillere, de ender jo opp med å flytte den samme mange ganger. Det er jo veldig fristende, fordi man har en brikke ute, tenker man, nå skal jeg jammen feie over motstanderen, ikke sant? Med den dronninga, eller løperen, eller hva det er. Så det å få alle brikkene ut og mobilisert før man går til aksjon, det ville være min første regel. Men det er jo litt interessant at hvis man har kommet på et skal vi si, litt sånn decent nivå, så kan det jo være litt artig å eksperimentere, spesielt med de her fløybønnene av H-bånden, og gå litt sånn, være litt løs kanon med de, for der er det noe sånn alfa-zero-greier som at man ser ikke helt fordelene, men det kan...
Ja, det jo det som litt vanskelig med sjakk, at disse reglene som man kommer sånn, da viser det seg jo når de beste spiller at de forkaster jo dem over en lav sko, ja. Sant? Så de flytter hesten tre ganger likevel, selv om ikke noen andre har flyttet og det ene og det andre, og det jo fordi det da sånne konkrete grunner til at akkurat der, så går det bra likevel, og det viser seg når man analyserer med computer og sånn, at det er det som er det farligste for motstanderen å prøve på et direkte angrep. Så der er vi litt inne på igjen, at man må i hvert fall kunne disse grunnleggende prinsippene, og så når man har kommet til det stadiet, så kan man også vurdere å bryte dem. Kjenn håndverket og forholde deg til reglene, men ikke følg det slavisk. Det er lov å bryte det. Det er det, men jeg tror opp til ganske høyt nivå så ligger det veldig mye fornuftig å følge reglene, og man skal være ganske god før man klarer å identifisere tidspunktene hvor det er smart å bryte de. Jeg leste sånn manus, filmmanusbok en gang, hvor det sånn tips at, eller var det tips bare for hver historie du skal starte, aldri start historien med hver sted og tid. Og så første boka jeg plukket opp, seriøst, første boka jeg plukker opp etter det, jeg tror det er George Orwell 1984. Og det er første setning i boka, hver sted og tid. Ja, ja. Han hadde sikkert lest det samme da, vet du, og skulle virkelig... Virkelig bare, ja. Bare sette alle på plass der. Så det er sånn der. Men det er jo selvfølgelig, da blir det sånn, åja, stormesterne gjør det jo, da kommer jeg også gjøre det, men det er ikke nødvendigvis en god idé. Nei, det er akkurat det, tror jeg også. Hvis du da gjorde det samme hos deg, så er det ikke sikkert at det er vel like vellykka som hos Orwell. Da sier manuskonsulenten ned på Kappelen at, nei, dette her er ikke bra håndverk. Nei, det er det. Du kan ikke gjøre det. Nei, må vente 10-15 bestsellere, så kan du flott gjøre det. Ja. Ok, så var det ett punkt, eller? Utvikling? Ja, det var egentlig ett punkt da, som var utvikling, og så er jo det andre, kanskje aller viktigste i åpningen, det er jo det som er kongen i sikkerhet. Ja. Å få tatt rokade er jo liksom hovedpoenget da, og da får man jo også med tårnet, så det er jo litt til punkt 1 også. Mm. Så det er jo det andre som er det viktigste i åpningen, og så er jo det tredje som vi alltid maser om, er jo dette med midten av brett. Og sentrum da, at man må prøve å, ja. Å ikke gi fra seg det helt til motstanderen, men enten med en gang eller i hvert fall innenfor rimelig tid få til et motangrep og en viss posisjon i midten. For er det også krever kanskje et visst nivå å gi, hvis du er hvit og gir fra deg midten, så på en måte må du ha en ganske klar strategi på hvordan du skal ta det tilbake igjen innen en viss tid, at på en måte du gir det fra deg, men jeg gjør det fordi dette. Ja, absolutt, og det er jo det som er den hypermoderne skolen da, at man fant ut dette, at man kan faktisk gi det fra seg de første trekkene, men at du da som sier må ha en plan for hvordan du skal kjempe mot sentrummet til motstanderen senere, så det er fortsatt legger alle vekt på sentrum, men at man kan gjøre det på en litt mer subtil måte enn å bare klinke en bonde opp i midten med en gang. Mm. Man kan spille en fianchetto til å begynne med, og så senere gå til et motangrep. Ja, det er et godt tips. Ok, det var kongen i sikkerhet. Nummer tre? Ja, så er jeg jo veldig glad i det som heter sentralisering. Det synes jeg jo er en veldig flott og god huskeregel som egentlig gjelder hele spillet. Men ikke samfunnet, men bare sjakk. Ja, det er jo veldig ganske populært i samfunnet også. Nei, men jeg vil ikke gå god for det der, men kanskje det er der inspirasjonen kom fra. Det kan være det da. Nei, og det er jo, for det er jo mange som lurer på det også, dette med ok, jeg har fått alle brikkene ut, og jeg har fått en grei posisjon etter åpningen, synes jeg, men hva skal jeg gjøre nå da? Mm. Og det er der man også kommer litt til det du var inne på, man tenker, ja, men hvor er den planen på 12-15 trekk eller noe sånt? Det er umulig å finne en sånn plan selvfølgelig, fordi du kan aldri ta høyde for alt motstand kan finne på, og enhver sånn plan er dømt til å gå i vasken. Mm. Men da er det med sentralisering et av de veldig gode hjelpemidlene, og det handler jo da om at det er i grunnen best å ha brikkene i midten av brettet. Mhm. Så hvis man er usikker på det, at man da rett og slett flytter sine brikker lenger inn, for eksempel flytter en løpe lenger inn, eller en hest inn mot midten, eller dronningen inn mot midten, og da vet man egentlig at ok, det utretter ikke noe sånn spesielt der og da, men da har jeg kort vei til alle hjørner av brettet i neste omgang, og er klar for både forsvar og angrep. Mm. Ja, så det synes jeg er en veldig god regel. Så selv for en sånn desentraliseringsfantast som meg, så må jeg da vurdere det. Er det en god strategi i sjakkens verden? Ja, nettopp. Det må du tenke igjennom, men jeg tror det har noe for seg det, altså.
Tenk at han blir som beryktet desentralisert sjakkspiller. Han spiller bare på fløyene. Livsfarlig fyr. Det kan godt hende, vet du, at det fordi at det alltid morsomt med noen sånne som gjør det, og sånn som Rosenthalis, som stormester fra Litauen, som da nekter å gå med på det som alle andre sier, nemlig at løpeparet så bra. Mm. Nei, han gjør ikke det. Han vil spille med hesten i stedet for. Faren min også. Ja, ikke sant? Så, og det synes jeg så morsomt at vi har noen sånne, og jeg tror det det som Drejev etterlyser litt da, kanskje at det en ekte sjakkspiller da, ja. Liksom, som nekter å kjøpe dette her, og han går for hestene og står opp mot mange hundre års sjakkteori, den ene mannen som harnakket står på for hesten. Det sånn, det som som... Altså, hva hadde sjakken egentlig vært uten hesten også, som bryter egentlig alle de andre trekkene til de andre brikkene, og det også den, skal vi si, den mest kunstneriske brikken, og den mest intimiderende brikken, hvis du greier å matte med hesten, eller greier å lure. Du kan hoppe forbi en festning og alt mulig, og det det som så magisk med hesten, når du får den til å fungere, så det så mye vakrere enn to knallharde løpere, så det mye mer militært, kontrollert, kalkulert. Ja. Det tar disse feltene, det er ikke noe mystikk rundt løperne, mens hestene mer magiske, da. Ja, jeg helt enig at, og uten hesten så det veldig mye geometri i sjakk. Det tårn og løper og dronninger som går på skrå rett frem og sånn, mens hesten bringer inn det uventede. Mm. Så det var sentralisering, det var punkt 3. Nei, da var vi kommet til 4, har vi ikke det? Har vi det? Hva var 4 da? Ja, for 3 var... Sentralisering? Nei, det var ikke 3, hva hadde vi da? 3 sentrum. Sentralisering er, føler jeg, litt, men det er klart de henger sammen de to tingene da. Ja. Okay. Og så vil jeg tenke at en til som er en veldig god huskeregel en dus, er jo dette med å prøve å forbedre den brikken som står dårligst, og det er jo igjen litt på det med å finne en plan som jeg vet mange synes er litt krevende da, når man er ute av de aller første trekkene, hva skal jeg gjøre nå? Mm. Og da er det å prøve å lete etter den brikken, og da snakker vi igjen ikke om bønnene, men de andre, altså hvilken av de brikkene er det som står dårligst, og hvilke av de kan du forbedre posisjonen på? Og igjen husker jeg liksom at vi kan ikke vinne sjakkspillets slag i ett trekk, men at det må være en tålmodig kamp hvor vi forbedrer oss trekk for trekk for trekk, og faktisk også at motstandere kan gjøre ting som gjør at vi får et større overtak ved å ruse på for fort, og det ser man også noen ganger på høyt nivå, at man bare avventer og tar takknemlig mot de gavene som motstanderne disker opp med. Så generelt tips også for litt lavere nivåer, aldri la i hvert fall offiserene sånn hest løper stå alene, eller ikke bli passet på, for det fort gjort å glemme ut, og kommer en sjakk og en sånn bindinger og sånne ting som alltid lurt på å ha noen til å dekke hverandre, så du egentlig litt sånn sikret for overraskelser. Ja, det er veldig godt poeng, og det var vel litt innom i romhjulet også, dette som stormesteren John Nunn kaller for LDPO, Loose Pieces, LPDO må det være, Loose Pieces Drop Off, som var da hans viktigste lærdom i en lang lynsjakkmatch mot en spiller han spilte mot, som var veldig skuffet etter at de hadde spilt lynsjakk 50 ganger, og tenkte jo da at han skulle lære veldig mye subtilt av å spille mot den sterke stormesteren, men hvor da amatørens dom i etterkant var, jeg er litt skuffet, det eneste jeg lærte var loose pieces drop off, etter at den da gang etter gang hadde fått i disse gafflene og vunnet udekkede offiserer. Det var jo veldig bra topp 5. Var det her bare dus-liste? Skal vi ha en don'ts-liste også? Greier vi det topp 5? Eller er det? Ja, det gjør vi sikkert. Don'ts. Men det vil jo kanskje noen ganger bli litt sånn motsetningen av det som var her da. Å flytte bønder veldig mye for eksempel, det en klar don't. Ja. Flytte brikken to ganger, det er noe jeg fant ut tidlig, altså, for da taper du, det er jo tempo-tingen, du taper tempo i forhold til den andre, så det er jo, hvis du kan unngå det, så er det jo i hvert fall lurt å ikke flytte bønnene to ganger. Ja, absolutt, flytte bønnene mange ganger, flytte offiserene mange ganger, det er jo en kjent blunder i åpningen, og så er det jo å flytte kanskje enda mest bønnene der kongen står og gjøre kongen veldig utsatt, som er også en stor... risikosport. Jeg har to forslag her til vår topp 5 don'ts-liste. Det er det høres kanskje litt sånn konservativt ut, 1700-tallet, litt patriarkisk ut, men ikke la dama gå ut og fly for tidlig. Mm.
Ja, hold, nettopp. Hold dama inne. Hold dama inne sperret, ja. Det er... Ikke kontroversielt å si, men det er veldig klassisk, effektivt. Det er en klassisk regel det også, og det har å gjøre med at dronningen er så verdifull, så den må jo flytte hver gang den blir truet. Ja. Og det er det som er forskjellen på en hest og en løper, som stort sett kan bli stående, da, for det blir bare en byttehandel, men dronningen og tårnet de må stikke hele tiden. Og så var det en YouTube-kanal, om det var en serber eller en russer, jeg husker ikke, men jeg bare husker så godt... aksangen hans, han sa sånn take is a mistake. Mm. Og det er veldig fint rim der også, men det er jo da sånn som noen nybegynnerfeil, at du ser bare sånn verdien og bare bytte masse brikker, mens den andre da får flytta ut alle sine brikker, så er det du egentlig, du mister alle dine, skal vi si, fordeler av å ta hos den andre. Det er veldig, sånn, det er veldig sjelden, med mindre du ser en gevinst av det, at du bør egentlig motstå og ta. Er ikke det en sånn generell god regel, eller? Jo, jeg tror det er riktig som du sier, at, og det kan være også fordi når man er et fersk, så har man en veldig dragning mot det med å renske ut litt, ja. Og få litt mindre brikker, rett og slett, og litt mer sånn. Men det er som du sier, at ofte disse byttene oppnår ikke noe særlig, og hvis man også har flyttet på en brikke mange ganger, og så bare bytter den av, så kaster man på en måte bort alle de trekkene man har brukt på den. Så det synes jeg absolutt er en god don't fra din serbiske venn. Ja, jeg tror han var serber, russer. Ja. Bra kanal. Men ja, har vi to til da? Ja, skulle vi ikke klare det da, men det spørs da hva vi skal si er de to siste. Det er don'ts vi er på nå. Latvian Gambit. Den er dristig. Det er noen åpninger som dessverre er veldig dristige, som er veldig flotte, og Kongegambiten er jo min favoritt, som dessverre også er litt for dristig, og den ligner jo litt på denne latviske gambiten, enda mer dristig da. Latviske gambiten, det er den svarte versjonen av King's Gambit, er det ikke det? Ja, det er det, så da har man enda et trekk mindre, så det sier seg selv at det er enda mer risikabelt da, men... jeg synes jo det har sin charm også da, men det er klart at... hvis man dundrer på med sånne ting i åpningen, så skal man i hvert fall vite hva man driver med, det er helt sikkert. Hvis det er noen som greier å dra i land noen saftige Latvian Gambit-seiere på chess.com, så kjør et screenshot, og så send det til meg og Torstein på Twitter. Vi vil gjerne se det. Veldig bra, det vil vi gjerne se, og jeg er veldig glad i Kong Gambit også, ja. så jeg gleder meg til det. Ja, kjør på med litt offerspill. Den kan du fordype deg ganske mye, sånn, er det ikke sånn accepted, declined linjer som går ut i det uendelige der? Det er masse. Jeg husker jeg hadde en bok av stormesteren Joe Gallagher som kom ut, og som jeg virkelig nistuderte på 90-tallet, The King's Gambit, men det ble dessverre ikke så mye av det. Det var en hviterussisk stormester som het Fedorov, som prøvde å holde fanen hevet i verdenseliten, men jeg tror ikke det gikk så bra for Fedorov heller. Nei. Ok, hva med punkt 5 da? Greier vi å koke opp noe spennende der? Ja, det siste punktet da, som man ikke skal gjøre. Mm. Ja... skal vi si det her da? Det kan være i sluttspillet da. Ja, det var nesten du kunne hatt en du også med kongen i sikkerhet, men i sluttspillet så må man i hvert fall huske dette med at det med aktivitet er veldig viktig, og ikke bli stående bare å forsvare brikkene sine. At det ofte er viktigere å få brikkene i aktive posisjoner og heller tåle at det ryker en bonde eller to for å få tårn og konge og ikke minst få en fribonde fremover. Mm. I sluttspillet så handler det jo veldig mye om det med å få en bonde over til andre siden. Ja. Men det var en du, var det ikke det? Det var litt en don't også. Ja, litt fordi sånn crossover. Det man ser noen ganger er nemlig at man får liksom trua en brikke i sluttspillet, og så ender man at man bare står veldig passivt med tårne, for eksempel, og passer på den bonden. Mm. Når man i stedet for skulle bare akseptert at den ryker og gå til et motangrep og få egne sjanser, så ikke være passiv i sluttspillet, det var min don't. Ikke være passiv i sluttspillet. Good. Jeg har en bonusgreie. Dette hadde jeg egentlig tenkt å høre meg om når vi var på sjakksendingen på NRK der, men det ble aldri et godt tidspunkt. Det her er et meget nisje snevert rov. Det har kanskje ikke vært hørt hjemme i beste sendetid på NRK, men det er en ting jeg har aldri sett noen andre har nevnt det før, og jeg har ikke sett at jeg har dratt mye nytte av det, men jeg synes det har vært interessant, i hvert fall når jeg har spilt veldig lange partier, sånn type hvor du har et par dager på flytt eller... veldig god tid da, så det er det ofte pleier å snu brettet. Mm.
Og det gjerne digitalt, det vanskelig å gå rundt til andre siden og stelle seg bak han andre, det jo dårlig kutyme I sjakkverdenen også, jeg skjønt. Men det å snu brettet, så det ofte, kan jeg ofte se hva ville jeg gjort hvis jeg var den andre, og få et mye mer nytt blikk på hvor det faktisk jeg sårbar, og han andre sårbar, for du får liksom en nytt perspektiv på det. Mm, ja, jeg vet at det noen gang var anbefalt, og det nok riktig som du sier at grunnen til at det ikke har vært så mye fremme, jo at det ikke regnet som så god kutyme. Fordi man forstyrrer motstanderen litt ved å stå rett bak og henge over og sånn, men jeg vet absolutt at det har vært et tema liksom, og kan være en du da, og en ekstra du hvis man da vil plage motstanderen litt da, og forstyrre litt. hvis man så frekk og sleip, men ja. Absolutt at det kan være noe, ja. Ja, det sånn, det noen triks for å syke ut folk da? For det var jo sånn der, vi hadde jo han der Geir gjorde her, som snakket om straffespark, psykologi I straffespark, og hva keeperen burde gjøre blant annet for å syke ut. Han nevnte jo den Bruno Fernandes-greia hvor, jeg husker ikke hvem keeper det var, som gikk da og syket ut United sin straffetaker, og sa, mente, skal ikke Ronaldo ta straffen da? Skal ikke Ronaldo? Ja. Så Ronaldo han skal ta straffen, han her kan ikke ta straffen. Ja. Og så bomma da Bruno Fernandes på sin første straffe på evigheter, tror jeg. Så jeg vet ikke om det sånn, det noen sånn utstykkings, sånn litt sånn kjipe utstykkingstriks? Den ene som veldig kjent, det jo det med å komme for sent til spillet. Oi, det så enkelt som det altså. Ja, det ganske enkelt, og det ganske effektivt også, hvis man kommer så mye for sent, særlig at motstanderen, for dels så viser man at man trenger ikke hele tiden, så jeg sjefen, jeg trenger ikke hele tiden for å vinne mot deg, og det andre hvis man kommer så sent at motstanderen faktisk begynner å håpe å vinne spillet, fordi man ikke kommer, da blir det en sånn veldig nedtur når man faktisk dukker opp. Ja. Så da blir det sånn, åh, jeg må spille likevel. Og da du halvveis mot seier allerede. Ja, ja det ser jeg jo. De beste jo de som dukker opp sist. Carlsen gjør det jo nesten bevisst nå. Eller kommer liksom sånn inn 2-3 sekunder inn I partiet. Ja, ja, nå noen gang kommer det litt for sent også faktisk. Så, ja. Eller enda mer. Så det kan være en bevisst plan, ja. Og særlig da med fysisk spill. Da, og særlig kanskje med lang tenketid. Da, for da kan man ofte komme veldig mye for sent, siden man kommer en halvtime for sent, for eksempel. Og så viser jeg at det har ikke så mye å si på tenketiden, for det jevner seg fort ut likevel, og så har man fått den psykologiske fordelen der med å liksom, motstanderen sitte og tenke på at kanskje vinner uten å spille og alt det der. Et aspekt som sjakk har en stor potensial, og det sikkert 99,9% av sjakkverden være uenig med meg, men det her med trash talk, det du ser alle andre idretter, det vel kanskje den, skal vi si, den hyggeligste idretten med null trash talk, kanskje bare I mixzone og litt på Twitter, kanskje? Ja, de har prøvd noen nettspill hvor det litt sånn banter og banter blitz og okay. Sånne greier, hvor de da skal skikanere hverandre. Det var jo noe vi egentlig drev med veldig mye I sjakkklubbene før, da, at det var jo egentlig hovedpoenget med å spille sjakk I sjakkklubben, var jo nettopp å skikanere motstanderen mens du spilte. Og det var ofte vel så viktig å være en god preiker som å være en god spiller. Så, men nå tror jeg klubbmiljøene jo litt på hell dessverre. Da. Det jo, nå jo pandemi I tillegg, men det klart mange nå føler at hvorfor skal jeg dra hele turen ned til sjakkklubben når jeg kan sitte hjemme og dundre på i chess, på chess.com, men man mister noe. Jeg husker det faktisk apropos litt sånn intimidering. Det virker som det nesten var sånn skjevt. Det har vært en sånn store by hvor du har sånne der, enorme sjakkbrett sånn, ut på gateplan med sånne brikker som går med meter opp I, vet ikke hva du kaller det, sånn megasjakk. Eller, ja, utersjakk og sånn, torgsjakk og utersjakk. Og da var det gjerne lokaler, turister og spilte og sånt. Da, men da satt en sånn gjeng med gutter da, og hver gang turisten eller den lokale gjorde I ferd med å gjøre trekk, så gjorde de sånn, oi! Så begynte de å juble og lage litt sånn der, så da ble han helt forvirret og sånn, oi, hva det ikke jeg ser nå? Er det en gaffel eller et eller annet? For det litt vanskelig å se på det store. Så da var det, jeg vet ikke om det var intimidering eller hjelp da. Ja, ja, det var I hvert fall litt sånn innblanding I spillet, og det kan man jo ha en hjelper som plager litt også, men må ikke tråkke over til det ulovlige. Nei, det må det ikke. Jeg vet ikke om det har vært, det skal vel ganske mye til da. Det har vært mye beskyldninger om sånn med juks og sånn, og hvordan noen har gitt signaler til andre om hva som det riktige trekket, og masse sånne greier. Så det sikkert noe fortsatt, men ikke så mye som avdekkes I hvert fall. Nei, det får vi bare håpe at vi slipper, for jeg tenker sånn der, kommunisere med et lite sånt implantater, altså alt du trenger en klikk på en måte, for å si ja eller nei, eller
kode som trekk og sånt. Det skal ja, ja, nettopp signalisere hvilken brikke som den riktige, for eksempel. Bare det vil gi en kjempefordel, og hvis du i tillegg sier hvilket felt den skal til, så har du fasiten til og med, så det nok ganske teknologien gir muligheter for det. Mm. Da skal vi ikke avslutte med et lynsjakkparti slik Bill Gates og Carlsen gjorde på Skavlan. Det skal vi ta en annen gang. Jeg må bare studere dine siste 5000 partier og få et lite bilde av hvordan jeg kan ta det. Det hvor mange forsøk måtte jeg ha hatt liksom, for å vinne, tror du? Altså, for liksom, at du boket liksom, 2-3 ganger, så ville det, eller er det rett og slett så stor kvalitetsforskjell mellom en, si, 1500 og hva du hadde igjen? 2400 og litt. Nei, altså det vil jeg nok. Det spørs litt på tenketiden, og jo mindre tid det er, jo større sjanse er det for å tråkke feil, og jo mer betydning for tiden også. Men det ville tatt meg etter hvert, altså. Men om det ville tatt 10 partier eller 20, det skal jeg ikke si. Jeg hadde gitt gjerne, da. Jeg har godt tips til alle som har lyst til å slå noen som bedre enn seg. Det første gang jeg slo faren min, så skjenka jeg han i hagen, og fikk lurt opp tårnen på vingen og matta på elegant vis der. Han var småfull og fikk ikke helt med seg det. Godt triks. Veldig godt triks for alle som har lyst på noen snarveier til suksess. Ok, men jeg er gjennom stort sett alt av notater, og synes det her har vært en veldig gøy prat. Så hyggelig da, jeg koser meg også. Tusen takk for invitasjonen. Like måte, vi snakkes kanskje igjen senere også. Det er jo, skjer jo mye på sjakkfronten til høsten. Det gjør det, da skal det jo være VM Fischer-sjakk forhåpentlig på Reykjavik da, 50 år etter Fischer mot Spassky, så det blir morsomt. Jeg tror det var Høvekodden som hadde fast Nei, nå tror jeg det er Reykjavik det er snakk om da, og det blir litt morsomt. For sjakken har jo hatt spesiell posisjon der på Island. Det blir veldig gøy. Og da er det med pila og hele pakka. Da får vi tro det blir pila og hele sulamitten, men da med denne merkelige startoppstillingen da, som vi får i Fischer. Men Stockfish, ja, finnes det på en måte på... Ja, jeg tror de klarer det også, fordi jeg har hatt litt trøbbel med det med rokadereglene og sånn, men jeg tror de har laget programmer som også klarer å takle Fischer, ja. Ja, det er bare å sette seg i trening, øve seg på 960-sjakk Fischer innen den tid, så vil jeg si tusen takk for besøket. Tusen takk.